Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Riisom-Livre, jeg psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Jeg har skrevet på en bok I nesten 10 år. Jeg har skrevet nå og da, men I januar 2019 begynte jeg å forhandle med et forlag. Jeg begynte å bli ferdig med manus, og boka skulle handle om hvordan hjernen lurer oss til å se oss selv og verden på en feilaktig måte. Jeg tenkte at boken kunne hete «Hjernen en løgnhals» eller «Alt du tenker og føler feil». Bullshit var også en titel jeg tenkte på. Akkurat nå vet jeg ikke hva boka kommer til å hete, men når denne podcasten kom på lufta, håper jeg at boken til salgs I min bokhandel på webpsykologen.no. I første segment av dagens episode skal jeg lese et utdrag fra boka. Det handler om våre mentale feilslutninger og hvordan de påvirker livet vårt I ymse retninger. I andre segment skal jeg poste et foredrag som blir repetisjon. De som ikke liker repetisjon kan avslutte episoden etter første segment, men de som har lyst til å høre mer om hvordan mennesker opplever ting på en litt forvrengt måte, og da med en del referanser til Sigmund Freud, kan velge å beholde hodetelefonene på en time til. Velkommen til en ny episode av Sinnsyn. As a Middle Eastern American, I've been watching the news. I watch it from that point of view. I look for, for biases in there. I was watching the news last year. There was this plot to blow up JFK Airport. I was watching the news. I was like, please don't be Middle Eastern. Please don't be Middle Eastern. And the news came out. They said they're Guyanese. I was like, yes! Those damn Guyanese! You can't trust them. You can't trust the Guyanese. I don't even know where that is. But you can't trust them. But then the next day the news came out, they said, but they're Muslim. I was like, damn! I was like, just once, can it be another religion? Just once. Just once, couldn't it be a Buddhist? Just once. But then I thought about it, it will never be a Buddhist, right? Because a Buddhist live in the moment, right? A Buddhist would be like, I was going to blow myself up. But that moment is gone. Vi blir bedratt av våre egne resonemanger, og fenomenet kalles bias på fagspråket. Bias et engelsk ord, og det finnes ingen god norsk oversettelse. Bias betyr flere ting, men I psykologisk forstand handler det om at vi forutinntatte. I forhold til enkelte saker, synspunkter og ideer har vi bestemte preferanser, noe som kan føre til at vi tolker en situasjon på en partisk måte. Siden bias egentlig betyr skjevhet, og ikke kan oversettes direkte på denne måten, har jeg valgt å kalle det for tankefeller. Skjevhet også et begrep som delvis treffende fordi det handler om skjevhet I våre fortolkninger, men fenomenet refererer til så mange ulike typer fortolkningsfeil at skjevhet ikke blir tilstrekkelig uten flere presiserende ord I tillegg. De fleste av oss har møtt mennesker som fullstendig irrasjonelle, men likevel overbevist om at de har rett. Det en tendens som finnes I oss alle, og som regel trenger vi en tredjepart for å avsløre våore feilkoblinger. Ingen av oss fritatt fra kognitive bias eller tankefeller. Det et fenomen som påvirker vår oppfattelsesevne, vår hukommelse og fortolkning av hendelser. Kognitiv bias fører til systematiske feil I vår tenkning, og det kan skape misforståelser mellom mennesker og forstyrre individets oppfattelse av verden rundt seg. Hvorfor vi utstyrt med slike feilkoblinger? Det flere grunner til at vi mentalt disponert på måter som forvrenger virkeligheten. Noen av årsakene relaterer seg til hjernens kapasitet, og noen årsaker knyttet til motivasjon. Uansett årsak vi influert av feilslutninger på alle områder av livet. Noen vil påstå at vi lever I hver vår boble av feilslutninger. Vi påvirkes I så stor grad av dette fenomenet at vi nesten lever I hver vår virkelighet, noe jeg anser som et tungtveiende argument eller en tungtveiende begrunnelse for bokens undertitel, nemlig «Alt du tenker og føler feil», eller alt du tenker og føler I alle fall forvrengt av tankefeller. Oppmerksomheten vår blant de hovedmistenkte I menneskers systematiske selvbedrag. Poenget at vi har begrenset oppmerksomhet som må selektere ut mange elementer for å skape en viss oversikt og sammenheng. Her dreier det seg om hjerneøkonomiske forhold som sørger for at vi kan orientere oss I livet. Dersom vi la merke til hver minste ting I omgivelsene, vil vi lide umiddelbar overlast. Flere filmer portrettert mennesker som plutselig får evnen til å høre andres tanker. Det høres ut som en spennende superkraft, men det blir raskt helt umulig å leve med.
Når du bombarderes med tusenvis av stemmer, drukner du i støy. Og det nettopp derfor vi har en mental økonomi som selekterer ut brorparten av alt som kommer vår vei. En annen årsak til feilslutninger relaterer seg til hukommelsen. Det er et komplisert tema, men kort fortalt er hukommelsen vår svært unøyaktig. Mange ulike prosesser påvirker hvordan vi husker ting. Blant annet tilstreber hjernen å lage sammenhengende fortellinger om oss selv og verden rundt oss, og her fyller den inn det som måtte passe for dramaturgiens skyld. Det finnes mange eksperimenter som har demonstrert dette fenomenet. Blant annet viser det seg at vi kan møte en mann og hilse på vedkommende, og siden rekonstruere et helt feilt bilde av mannen. I denne studien møter man en person, men i etterkant får man vite at vedkommende er general i hæren. Denne informasjonen påvirker i stor grad hvordan vi nå husker mannen, og når vi senere skal beskrive ham, er det i stereotype militante trekk som høy, rakrygget, kraftig kinnben, atletisk, et fast blikk, kort hår og øyebryn som kan få barn til å gråte. Vi forandrer vårt mentale bilde av mannen i så stor grad at vi ikke vil kjenne ham igjen neste gang vi møter ham. Vi husker en militærmann, men i virkeligheten møtte vi en mann som lignet mest på en teddybjørn. Dessuten er menneskets hukommelse uhyre komplisert, lokalisert over flere hjerneregioner, og vi har ulike typer hukommelse. Generelt sett er det likevel ganske trygt å påstå at hukommelsen vår er upålitelig, men hjernen kompenserer for dette gjennom evnen til å lage sammenhengende historier der sammenhengen egentlig mangler. Daniel Kahneman er en israelsk-amerikansk psykolog som tematiserer dette på en interessant måte. Kahneman hevder at mennesket har to selv. Det ene selvet opplever øyeblikket, mens det andre selvet forteller historier. Det fortellende selvet lager sammenhenger slik at vi skal føle kontinuitet og mening i tilværelsen. Det er det fortellende selvet som gir meg en følelse av sammenheng mellom den jeg var som barn og den jeg er i dag. Min hukommelse fra barndommen er skrøpelig. Som mennesker husker vi gjerne enkelte øyeblikk, men alt som foregikk mellom det ene og det andre øyeblikket kan de fleste av oss ikke gjenkalle. Her får vi imidlertid hjelp av det fortellende selve som konstruerer sammenhenger der hukommelsen vår ikke strekker til. So I have a terrible memory. I used to work in a restaurant, and this lady came up to me one day, and she asked me what the happy hour specials were, and I said, we don't have happy hour specials on Saturdays. And she looked at me all crazy, and she said, it's Tuesday. You know, like some people are off by a day, but I was off by as much as you could possibly be off by. You know, that's why I don't think it's fair that my girlfriend gets mad at me because I can't remember her birthday. Like, I try as hard as I can, but it gets lost in the recesses of my brain. But to be fair, I've been celebrating Memorial Day my whole life. I can't even tell you what month that's in. Like, Veterans Day? No clue. Like, we've only been dating for 7 years. These holidays have been around since I was born. Let me get these holidays down first, and then I'll work on remembering your birthday, you know? Like, I barely know when Christmas is, and that's just because I wouldn't be a very good Christian if I didn't know the day that Santa died on the cross. Hvem er du? Når vi svarer på dette spørsmålet, lager det fortellende selve en rekonstruksjon av sentrale erfaringer som har ført frem til den personen vi er i dag. Her er det fortellerstemmen som avgjør om vi ser på oss selv på en positiv eller negativ måte. De faktiske forholdene rundt vår egen fortid og dannelsesprosess er ikke tilgjengelig i objektiv forstand, men det fortellende selve lager et kreativt sammendrag. På den måten kan vi si at mennesker til en viss grad forfatter sitt eget liv. Dermed er det avgjørende hvilken type forfatterstemme vi er utstyrt med. Har vi en dyster fortolkning av vår egen fortid, verdi, kompetanse og potensial, så blir det gjerne toneangivende for måten vi lever livet på. Et fortellende selv med mismodige tilbøyeligheter er utgangspunktet for det vi i folkepsykologisk jargong kaller lav selvfølelse eller dårlig selvbilde. Motsatt vil en mer optimistisk fortellerstil gi grobunn for god selvfølelse og et godt selvbilde. Uttrykt på denne måten kan det virke som om mennesket kan velge fokus i sitt eget fortellende selv, men så enkelt er det ikke. Problemet er at de fleste fortolkninger vi gjør av oss selv, andre mennesker og livet for øvrig, er påvirket av faktorer som ligger utenfor vår bevisste oppmerksomhet. Psykoanalysens far, Sigmund Freud, påpekte at alt vi tenker og føler er filtrert gjennom nevrosene våre. Alt vi opplever er farget av ubevisste psykologiske disposisjoner, noe som også er hovedtema i denne boka som jeg håper har kommet ut i disse dager. Selv om vi ikke har noen eksplisitt hukommelse knyttet til våre tidligere erfaringer, er vi likevel påvirket av alt vi har opplevd uten at vi tenker så mye over det.
Med andre ord kan vi anta at det fortellende selve har utviklet sin særegne fortolkningsstil som følge av utallige påvirkninger gjennom livet. Vi konstruerer alle sammen vår private virkelighet, mens vi tror at det er den faktiske virkeligheten vi opplever. Denne innsikten kom som et sjokk på menneskeheten, og det var blant annet derfor Sigmund Freuds teorier hadde en særdeles trang fødsel. Folk ville ikke forholde seg til at deres intellekt og rasjonelle tankevirksomhet var langt mindre pålitelig enn man forestilte seg. La oss nå høre fra Sigmund Freud selv. Dette er så vidt jeg vet det eneste lydopptaket som finnes av Sigmund Freud. Han snakker om oppdagelsen av det ubevisste og hvordan denne oppdagelsen møtte mye motstand. Jeg tar med Sigmund Freud her fordi ideen om at alt du tenker og føler er feil, eller alt du tenker og føler er forvrengt av irrasjonelle komponenter og motivasjoner du selv ikke er klar over, er på sett og vis essensen i Freuds oppdagelse av det ubevisste. Vi er i mye større grad styrt av ubevisste krefter enn det vi er klar over, og det betyr også at vi er litt lite oppmerksomme på motivasjonen og de ulike faktorene som ligger bak alt vi tenker, føler og handler på i løpet av en dag. I started my professional activity as a neurologist trying to bring relief to my neurotic patients. Under the influence of an older friend, and by my own efforts, I discovered some important new facts about the unconscious in psychic life, the role of instinctual urges, and so on. Out of these findings grew a new science, psychoanalysis, a part of psychology, as a new method of treatment of the neurosis. I had to pay heavily for this bit of good luck. People did not believe in my facts and thought my theories unsavory. Resistance was strong and unrelenting. In the end, I succeeded in acquiring patience and building up an international psychoanalytic association. But the struggle is not yet over. My name is Sigmund Freud. Begrensningene i hukommelsen er også en faktor som nærmest nødvendiggjør en del kognitive feilslutninger. Man kan også forstå dem som helt nødvendige mentale snarveier som gir oss en tiltrengt opplevelse av illusorisk sammenheng og oversikt. Utover dette kan vi ha en del motiver, bevisste eller ubevisste, som påvirker hvordan vi opplever, husker og fortolker bestemte situasjoner. Eksempelvis kan en forfengelig dame minnes bryllupet til en venn og tenke at den dagen var alle øyne på meg og min nye kjole. En person som er litt usikker i sitt profesjonelle liv kan tolke en helt nøytral kommentar fra en kollega som et sarkastisk angrep. Forelskelse er en annen tilstand som virkelig forkrøpler vår vurderingsevne. Gjennom en forelsket linse kan en kort SMS forårsake ekstase eller presuicidal fortvilelse. I begge tilfeller kan tekstmeldingen være helt nøytral eller ladet motsatt av slik den blir fortolket. I så henseende kan man påstå at forelskelse er den mest potente drivkraften bak en rekke ulike virkelighetsfordreininger. Noen mennesker bruker hele livet på å mistenke utroskap hos sin partner. Enhver uskyldig bevegelse tolkes i et slikt lys, noe som fører til et parforhold tuftet på mistillit. Andre er totalt blinde for tegn på utroskap, mens alle utenforstående ser hva som foregår. Vi henledes til mentale snarveier for at verden skal fremstå meningsfull for oss.
Vi henledes også til feilaktige konklusjoner hvis det skåner oss for følelsesmessig ubehag. Det kan høres ut som om de mentale avkortningene en alvorlig ulempe, noe de ofte men de fyller også en nødvendig funksjon. De sørger blant annet for at vi kan ta avgjørelser raskt uten å overveldes av for mye informasjon, og de gjør oss generelt sett mer effektive. De sørger for at prosessering av informasjon blir enklere ved å ty til tommelfingerregler i møte med hverdagslige situasjoner og ny informasjon. Ulempen at den mentale effektiviteten har sin pris. Den forvrenger våre opplevelser av virkeligheten. Vi kan forsøke å beskrive solnedgangen over en vakker innsjø for en blind person, men vedkommende vil aldri få direkte tilgang til den skjønnheten vi ser med øynene. Vi kan bruke et arsenal av superlativer, men den visuelle estetikken ikke tilgjengelig uten syn. Det kan likevel hende at den blinde får bilder for sitt indre øye som tilsvarende vakkert, men annerledes enn det vi ser. På sett og vis beskriver denne analogien vår opplevelse av virkeligheten generelt sett, enten vi blinde eller ikke. Dette noe vi må akseptere, men det betyr ikke at vi totalt fanget i en virkelighetsfjern boble. Tanken at vi kan komme tettere på en mer oppriktig opplevelse av oss selv og verden dersom vi avslører de alvorligste psykologiske feilkoblingene. Det i alle fall prosjektet i denne podcasten, som jo nettopp heter Sinnsyn, som en slags oppfordring til å se sitt eget sinn i en litt finere oppløsning. I guess if I had to change one thing about my body, it would definitely be my brain. You know, just start over with a new one. This one's toast. My brain is like a radio DJ who does not take requests. They'll be like, coming up next, we got a full hour of just the first verse of Mambo Number 5. Followed by an imaginary argument with someone you love. The greatest hits of your mistakes from the 90s, 2000s, and today. After that, we've got another full hour of just the first verse of Mambo Number 5. And like, I know how it works too, but I'll still try. You know, I'll call up. I'll be like, hey, longtime listener. Yeah, I was just wondering if you could play silence for like an hour. There's this article about Syria I've been trying to read for a month and you won't let me get through it. So if you could just play silence for an hour dedicated to me. We don't have that one. But we do have 100 pressing questions about your ex's new girlfriend. Let's go to her Facebook page. After that, we've got a full hour of I Wanna Dance With Somebody by Whitney Houston. Oh, I actually really like that song. Quick question, could we get the lyrics? We don't have the lyrics! It's gonna be just the melody again, and I think you know that. I guess that's on like a bad day. On a good day, it's just like penis, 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 every penis you've ever seen. I dette første segmentet har du hørt et utdrag fra min siste bok, og hvis du følger Sinnsyn, vet du at denne boka for salg eller kommer for salg på webpsykologen.no. Og hvis du kjenner noen som ikke vet det, så håper jeg at du informerer dem. Takk for det. Nå tar vi turen til Universitetet i Agder for å snakke om Freud. Det en onsdag i slutten av januar 2020. Dette var den vinteren det nesten ikke var noe snø, og jeg lå våken hver eneste natt med ekstrem klimaangst, noe jeg for øvrig sliter med enda. Jeg betrakter det ikke som en psykisk lidelse, men som realisme, og det noe annet. Det angst av den typen som Freud kalte for realangst, og mer om det nå i andre segment. Som nevnt tidligere, så dette segmentet altså et opptak fra et foredrag jeg holdt flere ganger tidligere, så for deg som har fulgt Sinnsyn en stund, så kan dette fortone seg som ren repetisjon. Hvis du hater repetisjon og har hørt det før, så må du også avslutte nå, men hvis du synes det
Greit å få repetisjon eller ikke har hørt meg snakke så mye om Freud og nevrosene våre før, så må du bare henge med en times tid til. Det første kapitlet handler bare om hvorfor vi har teori, og svaret på det jo for at vi trenger et utsnitt av verden for å lage et kart. Men hvis vi skal ta for oss alt I en teori, så blir teorien for stor, og den blir uansiktsmessig og uhåndterlig, så derfor så reduserer vi den ned til å se på ulike aspekter ved tilværelsen. Og psykologifaget ligger da I spenningsfeltet mellom masse ulike perspektiv på det å være menneske. Og grunnen til at det viktig for dere å vite det at dere skal kunne på en måte ha en slags teoretisk oversikt over hvor dere I landskapet når dere besvarer et spørsmål eller en eksamensoppgave utifra en teori, så bør det på en eller annen måte nevnes at dere klar over hva dere hvilket perspektiv dere inntar akkurat her, og gjør det klart at dere ignorerer de andre. Og dette, hvis dere gjør det, så unngår dere den tankefeilen som heter Dunning-Kruger-effekten, som jeg nevnte så vidt I stad. Så det identifisert en sånn nærmere 200 forskjellige tankefeil som vi mennesker gjør, og Dunning-Kruger-effekten en av de. Og det betyr at vi lever I en verden hvor når man har bare lest en bok om et felt, så får man en følelse at man vet veldig masse, fordi man ikke visste noe I utgangspunktet. Og så har man en tendens til å uttale seg ganske skråsikkert. Men hvis du møter folk som forsker på et felt og har lest 100 bøker om et område, så har de veldig vanskelig med å uttale seg I det hele tatt. De klarer nesten ikke å si noe. For på den ene siden, på den andre siden, og på den fjerde siden, og på den femte, så blir de så nyanserte at de blir helt stumme. Derfor så hører vi ikke fra de klokeste, vi hører bare fra de dummeste. De som bare har lest en bok, det de som roper ut og tror de vet mye. Og sånn får vi også amerikanske presidenter og det kalibret vi nå har. Så det et problem. Og problemet med Dunning-Kruger-effekten at du vet hva du vet, men du vet ikke hva du ikke vet, for det vet du ikke. Men hvis du har et kart som viser at det I hvert fall 3-4 kvadranter her som du ikke nå har fokusert på, så kan du være ganske sikker på at enhver tilstand har et element I de andre fasettene av det å være menneske. Hvis du ikke har noe sted å bo, så vil det gjøre noe med opplevelsen av å være deg, samtidig som du gjør noe med ditt sosiale nettverk, for du har ikke noe sted å invitere folk hjem. Så disse kvadrantene trekker hverandre ned eller opp, avhengig av hvordan det Og det å diagnostisere et problem vil ofte være å se I hvilken kvadrant det skoen trykker mest, og hvilken teori eller innfallsvinkel bør jeg bruke for å komme raskest til en slags symptomlette, vel vite om at jeg da også kanskje må innom de andre kvadrantene etter hvert for å få til en helhetlig tilfriskning av dette mennesket. Og det gjelder nesten alle typer tilstander. Til og med kreft. Altså man kan tenke seg at kreft bare en biologisk, rent biologisk sykdom som trenger strålebehandling og cellegift eller noe sånt. Og det kan man for så vidt ha rett I, men sannsynligvis vil andre innvende at kosthold spiller en rolle, men det også den samme kvadranten, den fysiske kvadranten. Men så viser også ganske mange studier at de menneskene som får kreft og går I en type støtteterapi eller samtalegruppe med andre som har samme diagnosen og finner støtte I hverandre og være del av et fellesskap I kampen mot sykdommen, de lever ofte lenger og har større grad av tilfriskning enn de som ikke går. Så det å intervenere også da på en slags psykologisk komponent I det å ha en fysisk sykdom kan være med på å gi deg større sjanse for å få det bedre. Så det få tilstand man kan si at dette rent biologisk og ikke noen av de andre fasettene henger på. Så det viktig å ta med seg. Og så skal vi over til Freud. Det ble altså psykoanalysen. Det det neste kapitlet. Også en sånn kjempesentral del av psykologifaget. Sigmund Freud jo psykoanalysens far. Det ingen psykologer som har hatt så, eller leger, han psykiater, altså, det ingen som har hatt så stor innflytelse på sånn folkelig jargong som det Freud har en ekstremt stor innflytelse på kulturen og måten vi forstår oss selv på. Så det på grunn av Freud vi kan snakke om ego og superego og masse sånne begreper som på en måte har tatt bolig I hverdagsspråket. Så han har hatt stor innflytelse, han også ganske kritisert, men veldig mye av det han fant ut av har vi
fortsatt å dra veksel på i både i behandling og i forståelsen av oss selv. Men Freud hadde en ganske sånn trang fødsel, det vil si at han kom sent i gang, og noe skjelte som å være surra litt og drev med litt mange forskjellige ting. Men noe av det skyldtes også at det han skulle fortelle oss, eller han skulle fortelle mennesket, det var ikke mennesket så interessert i å vite. For det Freud dypest sett sier at alt du opplever er filtrert via nevrosene dine, så alt du tenker og føler egentlig feil. Det var det han skulle fortelle oss, og det var ikke noe... Så fra på en måte se på oss selv som rasjonelle, oppegående individer som tar frie valg og har en viss oversikt, så sier Freud at det bare en illusion. Alle de valgene, alt det du foretar deg, alt det du gjør, styrt av masse, masse krefter du selv ikke klar over, og de styrer deg fra ubevisste, fra ditt ubevisste. Og det litt sånn, det sant, tror jeg. Og psykoanalysen handler om å nettopp gjøre det ubevisste bevisst. For det, hver gang vi gjør noe, så det ofte styrt av kanskje 100 årsaker til at vi gjør akkurat det, sier akkurat det, reagerer akkurat sånn, forholder oss akkurat sånn til venner. Altså en hel haug av faktorer som fører til at vi hele tiden oppfører oss på en bestemt måte, og vi kjenner til veldig få av de faktorene. Vi kjenner kanskje det en eller to og vi har en slags forståelse, en slags rasjonale hvorfor vi sier akkurat det, hvorfor vi gjør akkurat det kan forsvare det, men dypest sett så det en haug av ting som ligger da i bakgrunnen og styrer dette her og jeg vet ikke om dere blir overbevist om det bare at jeg sier det sånn men hele psykologifaget sånn, i hvert fall sånn det kliniske og kanskje litt sånn det populær psykologisk også, handler om å vise mennesker at veldig mye av det vi tenker og føler feil. Det der med Dunning-Kruger-effekten en ting som gjør at du ikke helt kan stole på din egen kompetanse, men kanskje tvile litt på den. Og det veldig mange andre faktorer også som styrer måten vi tenker, føler og handler på, uten at vi vet det. Og vi misforstår verden på grunn av disse feilkoblingene eller snarveiene som hodet vårt av og til gjør. Det noe som heter biaser, ikke sant? Det sånne tankefeil som Dunning-Kruger-effekten. Det noe som heter holo-effekten, eller glorie-effekten. Det betyr at når du møter pene mennesker, så tilskriver du egenskaper de ikke nødvendigvis har. Så vi har en tendens til å se en egenskap ved et menneske, ofte da førsteinntrykket utseende. Hvis det et godt utseende, så har vi en tendens til å tro at de har... stor sjans for at de kanskje mer intelligente enn de at de bedre foreldre, at de har... Så vi tilskriver mennesker med en enkelstående god egenskap, masse positive egenskaper som vi ikke nødvendigvis har i utgangspunktet. Og det motsatte heter horneffekten. Det betyr at hvis vi ser noen som kanskje litt mindre symmetriske, så vil vi tilskrive de negative egenskaper basert på en opplevelse av noe som vi kan se. Så dermed så plasserer vi folk veldig raskt inn i kategorier og forstår de på en måte som ikke nødvendigvis har noe med virkeligheten å gjøre, men det hjelper oss, sånne snarveier på en måte, hjelper oss til å orientere oss i landskapet rundt oss. Og det gjør at vi på en måte misforstår andre mennesker. Og det en haug av sånne faktorer som gjør at vi misforstår oss selv. Horneffekten, eller glorieeffekten, betyr jo veldig ofte at vi gifter oss med feil folk, for eksempel. Altså, vi ser noe, og så på en måte ser vi alt rosenrødt, og vi ser, tillegger masse gode egenskaper, og så har vi gift et halvt år, og skjønner vi, faen, der tok jeg litt feil. Og horneffekten gjør kanskje at vi møter et menneske som en perfekt match, men vi avviser det på grunn av kanskje det som mest i øynefallene. Og det at mennesker driver og reiter folk som bedre foreldre, basert på utseende, det heller ikke noe hold i virkeligheten, men vi gjør det. Så alt vi tenker og føler er feil. Alt du opplever er filtrert via nevrosene dine. Du har hele tiden dette psykiske operativsystemet som med på å bestemme hvordan du opplever hele tiden nye situasjoner. Og det derfor Freud sier at fortiden alltid lever i nåtiden. Fortiden vår lever alltid i nåtiden. Du har ingen objektiv forståelse av nåtiden. Den vil alltid være fargelagt av alle de tidligere erfaringene du har med deg, og de kommer til å være med å forme dine nye verdensbilder og din opplevelse av andre mennesker og deg selv.
Og for at vi skal være mindre fanget av disse automatiske vurderingene, særlig hvis de gir oss angst og depresjon, eller fører oss ned I blindveier, eller gjør at vi hele tiden møter feil mennesker, så må vi, som Freud da sier, samtaleterapien er sånn som vi gjør det ubevisst og bevisst. Det handler om å låde dybden I seg selv, og forstå flere av disse faktorene som styrer oss. Jeg synes det interessant at som heter David Pissarro, han har forsket på følelsen av vemmelse, eller disgust. Og han mener at i hvilken grad mennesker lar seg lett påvirke av vemmelse, det kan for eksempel påvirke politiske holdninger. Så vi tror at det politiske standpunktet vårt mener vi et veloverveid ståsted som vi har tatt på bakgrunn av rasjonelle, bevisste valg. Men igjen, nei. Sannsynligvis litt, men en faktor som påvirker politiske holdninger hvordan det lukter I rommet du sitter I. Og det sånn, ok. Og en av de studiene som David Pissarro har gjort at han plasserer folk I et rom som lukter blomster, og så gir han de mange hundre spørsmål om politiske ting. Hva tenker du om dette? Hva tenker du om dette? Hva tenker du om dette? Og så svarer du på de spørsmålene I et rom som lukter blomster, og noen måneder senere, en god stund senere, så får du de samme spørsmålene, men det så mange spørsmål, du klarer ikke å huske helt hva du har svart, så blir det bedt om å svare på nytt. Men denne gangen så lukter det sur melk eller søppel I det rommet. Og da ser man på svaren på et gruppenivå at når det lukter blomster, så vi mye mer liberale og rause enn når det lukter søppel. Da vi mye mer konservative og litt fremmedfintlige og holder oss litt unna. Så følelsen av disgust gjør at vi holder litt avstand og vi helst forsvare oss, og det kan være en adaptiv følelse vi har når vi plutselig kanskje bare har vært I Europa, plutselig skal utforske et nytt kontinent, så kan det være at følelsen av vemmelse overfor andre mennesker som ser annerledes ut og lukter annerledes, har en slags livsopprettholdende effekt, fordi at hvis vi møter de, så kan vi få sykdommer vi ikke immune mot, og det kan være skadelig for oss. Men nå lever vi jo I en global verden, så den følelsen av vemmelse hamner nå I en sånn type fremmedfintlighet som ikke har noe enkelt hold i virkelighet, det ikke noe grunn til den frykten. Så når man tror, når du da på en måte konfronterer mennesker med disse svarene, så når vi stilte disse spørsmålene for to måneder siden, så var du ganske liberal. I dag har du blitt mer konservativ. Hvorfor det? Og det da mennesket har en type narrativt selv. Det Daniel Kahneman som snakker om. Daniel Kahneman en av de få Nobelprisvinnende psykologene som har skrevet en bok som heter Thinking Fast and Slow. Og han mener at vi har et selv som opplever øyeblikket, men så har vi også et selv som lager historier og forteller oss om oss selv. Så når vi da får spørsmålet, hvorfor har du blitt mer konservativ politisk sett de siste to månedene, så begynner det narrativet selve å konstruere en plausibel forklaring på dette. Jo, du skjønner at det bla bla bla, så lager vi en ad hoc fortelling på hvorfor vi har svart annerledes nå, som virker rasjonell for oss selv. Og vi klarer å forsvare det på grunn av det narrativet selve, men dypest sett, så uten at vi vet det, så har vi påvirket av lukta. Jeg ikke sikkert noen har konfrontert oss med den lukta I rommet, ikke sant? Så tenk så mange sånne faktorer som påvirker hvordan vi opplever andre mennesker. Et annet eksempel dommer I Israel ble undersøkt I forhold til de skulle vurdere om folk skulle få prøveløslatelse I en rettsak. De har en hel dag hvor de bare skal vurdere prøveløslatelser. Og da sitter det mange folk som har gjort et eller annet gærent, og så skal vi få se om de kan få prøve seg ut I det fri. Og sjansen for at de får prøveløslatelse, den på en måte veldig determinert av når på dagen du får saken din opp. Hvis du får saken din opp tidlig på morgen, hvor dommerne akkurat spist frokost og høyt blodsukker, så får du I større grad ja enn rett før lunsj, hvor blodsukkeret har falt litt, kanskje. Så der når på dagen, så rett før lunsj, det mye mer avvisning enn tidlig på morgen. Og da, hvis blodsukkeret spiller en rolle, hvis dette har noe med blodsukkeret å gjøre på, en dommer skal være objektiv I sine vurderinger, men vi ikke det. Og hva da med utseende, hva med glorieffekten? Det et pent menneske som skal få prøveløslatelse? Det en mann, det en dame? Tenk så mange ting som påvirker avgjørelsene våre som hele tiden styrer måten vi tenker, handler og føler på uten at vi klar over det
Og det å være mer klar over det, det også psykoterapiens vesen. Men jeg sier disse tingene bare for å understreke, liksom, det er dette Freud fortalte oss, at alt filtrert via apparatet vårt, og være litt mer interessert i hvordan dette apparatet fungerer, og hva slags feilkoblinger det gjør når du vurderer verden rundt deg. Ok, en annen helt syk hårreisende eksempel som jeg prøvde å bruke selv, for at jo mer du vet om sånne ting, jo større sjanse det for at du avslører deg selv. Og det jeg synes er litt sykt, at det finnes en taglorm som fungerer som en parasitt, som spiser seg inn i magen på en gresshoppe. Og så kjører han seg opp i fordøyelseskanalen, så tar han imot den maten som gresshoppa spiser, og etter 14 dager så blir denne taglormen kjønnsmoden, og så vil den da videreføre seg, eller formere seg, men for at den skal kunne formere seg, så må den ut i vannet. Men gresshopper, de kan ikke svømme, så de liker ikke å bade. Så gresshopper holder seg alltid langt unna vannet. Men det den taglormen da gjør, at den går opp i huet på gresshoppa, skiller ut noen proteiner som hjernevasker gresshoppa til å få lyst til å bade. Og så spasserer Timmy ned til vannet for å hoppe i sjøen. Og da er spørsmålet, hvordan er det å møte Timmy på vei ned til sjøen? Altså, hva sier Timmy? Altså, hva skal du for noe? Jeg skal ned og bade. Har det klikket helt for deg? Altså, vi kan ikke svømme, det vet du jo, men det er ingen av oss gresshopper som bader. Ja, men jeg har så sykt lyst, det er lenge siden vi har prøvd, det kan være, jeg kan det. Altså, jeg har så sykt lyst til å bade. Og så opper han ned, og så dabber han. Så ved noen innsjøer i Japan, så er 80% av fiskens føde er suicidale gresshopper. Og dette er altså 80% av alle organismer på jorda, også parasitter, altså lever på andre organismer. Det er ekkelt å tenke på, synes jeg. Men så har jeg også prøvd å bruke det som forsvar i konflikt med min egen kone innimellom. Og det gjelder for at det finnes en annen parasitt som heter Toxoplasmose gondii. Det er den som gravide ikke skal ha, og som kommer fra katten. Og denne toxoplasmosen, den elsker å være inne i tarmsystemet til katten, der trives den godt, der kan formeres og så videre. Men når katten bæsjer, så faller den ut, og der vil den ikke være, så er den plutselig ned på bakken eller i kassa, og katten graver det også ned. Men da for å komme inn i katten igjen, så går den bare inn i andre organismer, og der er det gjerne rotter som er borte og lukter på bæsj og sånn, så kommer denne toxoplasmosen inn i rottene eller i musa, men den skal jo egentlig inn i katten igjen, så det den gjør i musa er at den går opp og hjernevasker musa, eller reduserer fryktresponsen til musa, sånn at musa i møte med en katt ikke blir redd lenger, men mer sånn nysgjerrig, oi, der er en pus. Bang, og så blir den spist, og der den denne parasitten er tilbake der den vil være, i magen på katten. Det høres ut som en samarbeid katten har med denne parasitten. Den parasitten kommer ut av katten, går inn i det som katten liker å spise, og gjør den lett å fange. Et jævla bra system. Men ulempen med denne toxoplasmosen er jo at den ikke ser forskjell på en mus og et menneske. Den går inn i alle varmblodige dyr. Eller organismer, derfor så er den også ofte i mennesket. Og inni mennesket så gjør den det samme, den reduserer fryktresponsen vår. Ikke så mye at vi hopper inn til løvene i dyreparken, men så mye at vi tar den forbikjøringen vi ikke skulle ha gjort, og dabber i trafikken. Så vi driver med en høyere grad av risikosport, fordi vi på en måte har fått fryktresponsene våre midlertidig dempet av denne toxoplasmose, og 30% av befolkningen har den i seg. Og det de ser at folk som da er utsatt for trafikkulykker, så er sjansen mye større for at de har den, ikke har det, liksom. Så det der ser de at denne toxoplasmosen, så på en eller annen måte så demper den våre fryktresponser også. Og for noen sommer siden, når sønnen min var 4, så var vi på hytta, og så hadde jeg kjøpt en sånn der knebrett som du kjører bak båten. Og så tenker jeg at det hadde vært gøy å se om han klarte det, for han har jo ikke utfylt fryktresponser enn det i det hele tatt, så han er jo med på hva som helst. Så jeg bandt han fast til dette knebrettet, og en båt og sånn, med sånn 30 hester eller noe. Bånd gass, 25 knop, rett opp, dro han rett opp, han satt helt stiv og holdt seg fast, og det gikk kjempefint. Jeg ble kjempestolt. Så kjørte jeg ut, og så jeg ferja kom til denne øya ved siden av, jævlig svær ferje. Men jeg bare tenkte, jeg smetter rundt bak den ferja, mens jeg filmer at han er bak deg, og så sender jeg det til kona mi, og så får jeg bare svar, kom hjem nå, med sånn caps lock skrift, liksom.
Så tenkte jeg, skjønte ikke hvorfor hun ikke ble imponert av dette her. Og så fikk jeg dritkjeft fordi at jeg var uansvarlig og satt han I livsfare. Og når jeg da tenkte meg om, så skjønte jeg hva hun snakket om. Men så skjønte jeg også at derfor det jeg full av toksoplasmose gondi. Jeg har jo ikke vurderingsevne på et voksent nivå. Min risikoadferd såpass høy på grunn av denne. Det ikke min skyld. Det på grunn av alle disse parasittene som opererer inne I hodet mitt. Men den godtok hun ikke. Men det litt det samme som Freud sier. Vi hele tiden påvirket av faktorer som ligger utenfor vår oppfattelsesevne. Og spesielt så han opptatt av da ulike utviklingsfaser I livet vårt som påvirker oss og former personligheten vår og styrer hvordan vi I nåtiden. Så fortiden lever I nåtiden. Og så, den boka full av sånne firkanter hvor det står sånne viktige ord. Og et av de viktige ordene psykisk determinisme, står det. Freud mener at vi psykisk determinerte og av og til overdeterminerte. Og determinisme betyr altså at det en årsak til at vi gjør alt. Så alt vi foretar oss har en årsak. Alt jeg sier nå, grunnen til at jeg her, det tusenvis av årsaker som har ført meg inn I akkurat denne situasjonen, og det utenfor min kontroll. Og det her det mange som påstår at mennesket har dypest sett ingen fri vilje. For å tro at vi fri vilje, så må du være religiøs. For mennesket, som resten av på en måte eksistensen her på planeten jorda, styrt av årsak og virkning. Det en årsak til at jeg sier det, en årsak til det, en årsak til det, en årsak til det. Grunnen til at vi tror at vi har fri vilje og velger fritt at vi husker ikke årsakene. Vi vet ikke om årsakene, men de der et eller annet sted, og ofte så det tusen årsaker til at vi gjør noe bestemt. Det samhandlingen mellom tusenvis av årsaker som fører til at du befinner deg I enhver situasjon. Vi opplever at vi har en fri vilje, men dypest sett så har vi ikke det, for alt har en årsak som da ligger utenfor vår egentlige kontroll, helt tilbake til våre foreldre, tilbake til deres foreldre, som har påvirket det sånn, som har påvirket det sånn, helt tilbake til The Big Bang. Så det betyr at vi psykisk determinerte, det alltid en årsak, det alltid et motiv bak alt vi foretar oss, og veldig mange av de motivene ikke spesielt gunstige, men det eneste måten vi kan på en måte korrigere for det på, å forstå motivene våre bedre, forstå mer, forstå større bredde I hvorfor vi handler og føler sånn som vi gjør. Ja. Så snakker han om noe som heter psykoseksuell utvikling. Og Freud da kjent for denne libido-teorien sin. Og han kjent for at han nettopp delte mennesket inn I dette, det bevisste, det førbevisste og det ubevisste. Så han jo kjent, han illustrerer psyken som en slags sånn isfjell. Og I senere tid, så selv om mye av det Freud sa på en måte avleggs I dag, spesielt dette med libido- og driftsteorien hans, hvor han tenkte at alt handler om seksualitet, så det likevel veldig mye av det hans teorier utforsket viser seg å stemme med mer empiriske studier, blant annet dette med det ubevisste. Ja? Ja, nå kjenner jeg ikke så godt til det vinduet, forklare det. Du har et vindu gått på en fiende på omlivet som en vindu for oss. Ja, det blinde og de flekker. Ja, ja. Du kjenner det selv, og de rundt deg kjenner det. Ja. Og så det noe du kjenner, men de ikke kjenner, som rare. Og så det noe de kjenner, men som du ikke kjenner, og så det noe som ingen kjenner. Ja. Det vil bygge på det samme premissen og samme forståelsen av mennesket. Litt det som gruppeterapi, sånn jeg sitter I gruppeterapi hver dag, og det gruppeterapi handler om å skape en situasjon hvor vi speiler hverandre på en mer oppriktig måte enn man gjør I det sosiale. Fordi at vi bundet av sosiale koder og høflighetsfraser og sånn, så forskjell på meg som privatperson og meg som terapeut jo at jeg lyver mer som privatperson. Jeg sier ting bare for at det høflig, eller bare for det bør sies, eller noe sånt nå. Mens I gruppeterapi så lager vi en setting hvor vi tar vekk alle disse sosiale livbøyene og sånn, og så prøver vi å være mer oppriktig på akkurat hvordan faller du ned I mitt hodet, akkurat hvordan opplever jeg deg, uten å være bundet av disse sosiale konvensjonene. Og på den måten så tenker man at det kanskje noe jeg ser ved deg som ikke du selv ser,
Men det kan også være, men vel vitende om at min opplevelse av deg så farget av alle mine erfaringer, ikke sant? Så jeg ingen objektiv opplevelse av deg, men har en opplevelse av deg, og kanskje den ligner de andre I gruppa sin opplevelse av deg, og det en side ved deg selv du ikke helt klar over. Så vi driver en form for freudiansk psykoterapi I dagens DPS, at vi igjen prøver å gjøre det ubevisst og bevisst, og gruppeterapi veldig mye på det mellommenneskelige. Og et eksempel var jeg har gått I gruppeterapi selv, og da satt jeg ved siden av en fyr, som hver gang han snakket, så kjedet jeg meg. Og det, hvis jeg hadde vært I det sosiale, så hadde jeg bare tatt meg sammen og følt litt ekstra godt med, for å korrigere for min egen kjedsomhet eller min vandrende oppmerksomhet. Mens når det I gruppeterapi, så tenker jeg også terapi utifra Freud, at djevelen I detaljene, så små finurligheter I din opplevelse av et annet menneske kan avsløre en større dybde, som de sosiale kodene bare glatter over, som gjør at vi ikke ser. Så da sier jeg, må jeg I gruppeterapi tenke og si at du, jeg må stoppe det litt. Altså, når du snakker, så mister du min oppmerksomhet, og det synes jeg ikke spesielt... gunstig, eller det synes jeg litt vondt for deg. Jeg synes du fortjener mer av min oppmerksomhet enn det jeg klarer å gi deg. Og så prøver jeg å høre til hva han sier for noe, og så gir han meg informasjon som like interessant som det han eller hun sier. Så informasjon, det ikke noe galt med informasjon til dette mennesket. Altså, men forskjellen at når han snakker, så begynner jeg å tenke på hva jeg skal til middag. Når de to snakker, så klarer jeg å leve meg inn I det, og forstå det, og være til stede. Så her en diskrepans sikker på, og det ikke fordi han har kjedelig informasjon. Og da der liksom denne leitinga I det bakenforliggende, at det fortiden alltid lever I nåtiden. Og når han da begynner å tenke på sin egen, hvordan, for han opplever også det livet der ute, at han ofte mister folks oppmerksomhet, at han lett blir oversett eller glemt eller ikke hørt på. Han sitter ofte I møter og så sier han noe, og så 10 minutter senere så sier en annen person det samme, og da hører alle på og synes det en god idé. Men når han sa det så hørte de det ikke. Og det et eller annet der sånn, og når han da tenker på sin egen fortid, og tenker på at fortiden lever I nåtiden, så forteller han om en barndom I et ekstremt sånn patentlig, strengt religiøst regime, hvor du bare skulle være ordentlig og pliktoppfyllende og klok og fornuftig, hvor alle emosjonelle utbrudd ble sett på med... som noe nedverdigende, så var liksom ikke lov til å hverken le eller gråte eller bli sint. Så var som han skrudde alle følelsene sine på et veldig tidlig tidspunkt, mente han. Så han opererer bare I hodet. Og jeg kan godt forstå han I hodet, men jeg kjenner han ikke I hjertet. Han farger ikke det han sier med sine følelser. For han redd for følelsene, han stengte av for følelsene sine på et tidlig tidspunkt. Derfor så opererer han bare I fornuften. Og med mennesker som bare opererer I fornuften, så det som å høre på en datamaskin. Du får ikke... Noen mener at 80% av kommunikasjon handler om innlevelse, opplevelse, kroppsspråk. Det så mange faktorer her som gjør at jeg kan koble meg på han, forstå at ja, sånn kan jeg føle litt også, eller nei, sånn føler jeg det ikke. Det interessant, vi føler helt forskjellig. Hvis det I de emosjonelle båndene der som ligger I underteksten, at jeg connecter med et annet menneske. Hvis han ikke gir meg noe der sånn, ikke opplever noe av rundt det han sier, så vet ikke jeg hva jeg skal oppleve for det han sier, og da begynner jeg å tenke på hva jeg skal til middag. Og da, med en gang vi ser det, så kan vi se hvordan hans oppvekst og erfaringer med på å danne han som menneske I dag, og hvordan det gjør at han får dårlig selvfølelse, fordi han føler seg oversett. Og da må han ganske konkret gå inn og kjenne etter hva det egentlig jeg føler. Han må bevisst begynne å kjenne etter på sine egne følelser igjen. Og det eksempel på at vi sitter I et vindu hvor vi ser ting med han, vi opplever ting med han, som vi aldri sier I det daglige. Det det som fordelen, hvis vi hele tiden går rundt og sier alt vi opplever av andre mennesker, så blir det totalt kaotisk og umulig å være sammen med andre mennesker. Vi nødt til å ha disse reglene for hvordan vi omgås. Men I gruppeterapi og I psykoterapi så prøver vi å ta det litt vekk for å være mer oppriktige I tilbakemeldingene. Ja. Jeg har snakket om dette, det bevisste, det ubevisste. Dveler litt mer med det. Altså, han deler opp psyken I tre deler, dette isfjell-metaforen, hvor hvis du ser på et isfjell, så ligger jo veldig mye av isfjellet under havoverflaten, ikke sant? Så det bare en bitteliten prosentdel av isen du ser. Alt annet ligger under.
Og metastudier viser at omtrent 5% av det vi tenker, føler og foretar oss på en måte noe som går via bevisstheten vår og som vi kan redegjøre for å forstå. Mens 95% styrt av ubevisste krefter som vi ikke klar over. Så der viser det seg at Freud hadde ganske rett da, på det området, at vi i mye større grad enn vi tror styrt av faktorer som ligger utenfor vår egen kontroll. Og det forebevisste, det da psykisk innhold som vi har tilgjengelig, som vi kan hentes frem, mens det ubevisste da utilgjengelige følelser, minner, behov og impulser som likevel med på å styre oss. Så det da sånn at dette ubevisste materialet kan på sett og vis leve sitt eget liv, og så gir vi inn i tanker, følelser og atferd uten at vi selv ser det. Og Freud tenkte at vi nødt til å få tak i dette, men jeg tenkte vi nødt til å gjøre det ubevisste bevisst, og hans gjennombrudd kom da med denne boka som heter Drømmetydning, og han mente at drømmen var kongeveien til det ubevisste. For han mente at i drømmen så var ikke dette skillet mellom det bevisste og det ubevisste like strengt. Det var ikke disse dørvaktene var litt mer, kanskje de sov. Så det ubevisste kom mer til overflaten i form av bilder og ulike scenarier som spilte seg på en måte ut for vårt indre øye. Så hvis vi kunne huske drømmen og gjenfortelle drømmen, så var det en slags innfallsvinkel til å forstå disse ubevisste prosessene. Og man kan selv tenke litt sånn at vi kan forstå drømmen, vi kan forstå drømmene våre, det kan på en måte gi oss en pekepinn på ting vi nødt til å være mer oppmerksom på i våken tilstand. Og så tror jeg også at drømmer ligner mytologi også, og eventyr. Så akkurat som Freud forstod drømmen som kongeveien til det ubevisste, så tror jeg også at eventyrene våre kongeveien til en mer sånn kollektivt ubevisste, nærmest. Og der har du Carl Gustav Jung, som var kronprinsen i psykoanalysen. Freud tenkte at han skulle være den som videreførte psykoanalysen til kommende generasjoner. Og så var det en fordel med at Carl Jung ikke var jøde, og det sånn at det ikke bare var disse jødiske eliten som holdt på med dette, men noe som, så han tenkte at Jung var en god representant for psykoanalysen. Men Freud var litt sånn som Jesus, han hadde 12-13 disipler, men forskjell på han og Jesus at han røyk uklar med alle disiplene. Så Freud var denne faren som alle brøyt med på et eller annet tidspunkt, og han reagerte litt dårlig på det. Så han hadde sine ideer, og så lenge du ikke følte etter hans pipe, men utviklet det videre, så skjedde det et brudd. Så det gjorde det også med Jung da. Og Jung videreutviklet denne ideen om det kollektivt ubevisste og arketyper, som også en sånn måte å forstå mennesket på, som ligner Freud sin forståelse av drømmene. Jeg vet ikke, som for eksempel, jeg synes det litt, før jeg begynte å tenke på den måten, så synes jeg det litt rart at jeg lå på senga og leste Hans og Grete for barna mine. Og så verdens verste eventyr, tenkte jeg. For her har du en far som har mistet kona si. Hun død, tydeligvis. Og så har han fått en stemor, som så opptatt av å spise nok mat selv, så hun vil at han skal sette barna sine ut i skogen. Og det sitter disse barna og hører på. Og så eventyr går ut på, eller husker Hans og Grete, så skal barna settes ut i skogen, og så tar han til noen stein, og så kommer han seg tilbake, og så videre. Så hva er dette for noe? Hvordan har klart å koke sammen det faenskapet her sånn? Og jeg tror det fungerer litt på samme måte som en drøm. Jeg tror det elementer i det der som gjenkjennelig for alle mennesker, og kanskje mer for foreldre enn barna. Altså, etter hvert som du kommer, hva er det egentlig et uttrykk for? Det kanskje et uttrykk for krefter som bor i meg. Jeg en pappa som har lyst til å sette barna mine ut i skogen fra tid til annen, for at de tar nesten knekken på meg. Samtidig så vil jeg, akkurat som faren i det eventyret, være totalt fortvilet hvis jeg hadde mistet barna mine. Det det viktigste jeg har, så en ambivalens i det. Jeg har lyst til å ivareta det, jeg har lyst til å beskytte det fra alt mulig verdens faenskap.
Jeg tenker at nå datteren min 10 år, når hun blir sånn 15-16, så skal jeg bura inne I kjelleren, sånn at hun ikke kan komme ut før hun 25. Jeg livredd for henne, jeg har ikke tenkt å gjøre det, men jeg har en slags impuls. Jeg har en slags impuls mot å ta vare på henne, samtidig som de overvelder meg, så har lyst til å bare sette de ut I skogen. Så jeg tror dette disse, dette handler om autonomi, altså gi barna frihet til å utvikle seg selv, og ikke pakke de inn, og la de leve I et pepperkakehus hvor alt søtt og godt og så denne heksa ute I skogen hvor de kommer og inn I dette pepperkakehuset og blir matet med masse sukker det den overinvolverte forelderen og for å, hvis du blir passet for godt på så klarer du ikke å utvikle din egen identitet og din egen autonomi og du får et problem så du nødt til å putte dytte foreldrene dine inn I ovnen for å bli fri altså du må brenne de opp for å bli fri motsatt så kan du ha foreldre som gir deg så mye autonomi og lar deg kjøre så mye ditt eget løp at du føler deg totalt ensom midt I skogen så vi må ha en balanse mellom disse to, så dette bare to foreldrefigurer som får et slags fortellisk, mytologisk uttrykk I, og sånn tror jeg vi kan tenke om veldig mange historier at de har en slags sånn urmenneskelig fortelling, at det drømmer som drømt av masse mennesker og blitt til historier, og via disse historiene så tror jeg også vi kan få en dyp innsikt i mennesket. Så Carl Gustav Jung går mer den veien og snakker om det kollektivt ubevisste, om arketyper, typiske ting vi drømmer om, typiske scenarier som utspiller seg, som forteller noe om det å være menneske. Og Carl Gustav Jung han har for eksempel en idé om at historien om Jesus da, død og gjennomstandelse påsken handler egentlig Jesus et bilde på det mennesket på mennesket selv ville Jung si Jung ikke så opptatt av om Jesus eksisterte om Jesus Guds sønn I en sånn bokstavelig forstand han mener at Jesus et bilde på at du kan gjøre alt godt I livet ditt du kan gjøre så godt du kan men likevel så kan du bli sviktet av vennene dine du kan også havne I et forferdelig uføre du kan kanskje bli syk du kan gå totalt til grunne du kan dø alt kan være helt svart Men hvis du klarer å reise deg opp igjen fra det mørket som kan være depresjonen, du kan begynne å nøste I det og forstå deg selv og etablere nye retninger, nye verdier I livet ditt, så vil du gjenoppstå, og da vil du aldri være den samme som før krisen. Så menneskets liv alltid forbundet med at vi havner I kriser, og vi går til grunne, men hvis vi klarer å gjenoppstå, så gjenoppstår vi som et nytt menneske. Og det på en måte det samme som psykoterapi går ut på. Altså psykoterapi, det betyr at du har noen måter å tenke, føle og handle på som ikke hensiktsmessig for deg. Og hvis du da skal få det bedre I livet ditt, så må du forlate noen av de vante mønsterne. Den måten du det du ditt mønster, det må på en måte dø til fordel for et helt nytt mønster. Og når du da står der med et helt nytt mønster du aldri egentlig har prøvd ut, så føler du deg på bar bakke. Det vanskelig, det ekstremt tungt å klare å endre seg selv, men I det du gjør det, så det denne prosessen. Du dør, noe dør I deg, for at noe annet skal kunne gjenoppstå. Så det vil være en mer sånn metaforisk, psykoanalytisk tolkning av for eksempel Bibelhistorien. Og så kan man gjøre med de fleste sånne kanoniske fortellinger vi har, Og jeg får mye mer ut av det når jeg tenker på det på den måten. Ja. Så det et bilde av, en jeg snakket om det psykiske determinisme, et bilde av en dame som trekt opp, og som vi går litt sånn på autopilot. Og en idé fra Gade, som også tror jeg står I sånn ramme, det han kallte tvangsrepetisjon. Og det betyr, han jo veldig opptatt at alt vi opplever, det styrer måten vi på I dag, det former personligheten vår, og for Freud så var det egentlig fra 0 til 5 år som var det sentrale, alt det som skjedde etter, det ga ikke så veldig mye verdi, 0 til 5 år var veldig viktig for han. Så det spilte en stor rolle.
Og poenget der at måten vi da blir formet på, måten vi løser konflikter på, ikke løser konflikter på, det styrer oss, det former personligheten vår, og det gjør at vi oppfører oss på en bestemt måte. Og det kjipe, eller sånn skjedens ironi I psykologi jo ofte at mange av de skadeligste relasjonene vi hadde når vi vokste opp, de gjentar vi i voksen alder. Og det kan være litt på... På grunn av at når vi har lært å kjenne oss selv på en bestemt måte, når vi har blitt møtt på en bestemt måte, så får vi også en identitet I det. Og hvis mennesker begynner å møte oss på en helt annen måte, så vet vi ikke helt hvem vi og det blir vanskelig å forholde seg til. Derfor så har vi en tendens til mer eller mindre ubevisst å inngå I relasjoner som ligner de relasjoner vi vokste opp sammen med. Hvis vi vant til å bli tråkket på, så har vi en tendens til å møte mennesker som oppfører seg litt ovenfra og ned, litt ufordragelig, for da vet vi hvem vi Med en gang vi møter et menneske som ikke har behandlet oss på den måten, så kan vi bli usikre. Så og det litt som hvis du ser deg selv I speilet om morgenen, så forventer du å se omtrent det samme trynet når du går og legger deg. Hvis jeg plutselig kommer hjem I dag med helskjegg, så vil det være noe gærent. Da vil det være en atomreaktor I Kristiansand som har gått av og gitt meg helskjegg I løpet av en dag. Det vil skremme meg hvis mitt ansikt så helt annerledes ut I kveld som du gjør på morgenen I dag. Og litt sånn har vi det med vårt indre liv også. Hvis vi møter mennesker som behandler oss på helt andre måter enn det vi vant til, så vil det skremme oss. Derfor så vil vi mer eller mindre ubevisst av og til påvirke andre mennesker til å behandle oss på den måten vi er vant til. Kanskje tydelig hos folk som har levd I voldelige parforhold. Problemet de kommer veldig sjelden I terapi når de lever I et voldelig parforhold, men de kommer ofte I terapi da senere hvor de har funnet en person som ikke slår dem, eller ikke oppfører seg dårlig, fordi de ikke får det slaget, og de bare møter en person som elsker dem uansett hva, så blir det veldig vanskelig å håndtere. Og ofte så begynner de å oppføre seg på måter som provoserende for å prøve å fremprovosere slaget hos den andre, eller den dårlige oppførselen hos den andre, for da vet jeg hvem jeg og da henger ting på greip, da kan jeg planlegge fremover. Veldig tydelig en serie som heter The End of the Fucking World, hvis dere har sett den. Hun ene hovedpersonen der, hun jenta, hun oppfører seg ufordragelig. Og han den sammen jo, tror han en seriemorder, så det ikke noe, men det å elske henne nesten helt umulig. Hun trenger at folk elsker henne, men hun aner ikke hvordan, for hun aldri har erfart det. Så hun oppfører seg helt inn på en måte som gjør det veldig vanskelig å like henne. Da kan hun bare avvise folk, så slipper hun den skuffelsen der og ikke bli elsket. Så dette sånn typiske trekk som gjentar seg. Det også denne psykiske determinismen, og det Freud kalte for tvangsrepetisjon. Fortiden lever I nåtiden. Ja. Så vi bør kunne, ifølge Freud, så bør vi kunne dette det ubevisste, det førebevisste og det bevisste. Det denne modellen han har. Så har han også en modell som handler om id, ego og superego. Og det betyr at det ubevisste, der ligger id, eller det. Og det alle disse primærprosessene våre, altså disse begjær og behovene som sånn umaskerte. Vi kan ikke bare gjøre akkurat sånn som vi vil, ta akkurat det vi vil, for da vil vi få påpakninger fra samfunnet. Så vi har også da noen foreldre som forteller oss, ikke gjør det, ikke gjør det, nei, ikke gjør sånn, ikke gjør sånn. Og så nesten det eneste jeg går og sier til barna, nei, ikke det, nei, ikke nå, ikke det. Jeg bare går og setter grenser og regler, sånn, ikke slikk på bilen. Jeg trodde aldri jeg skulle si det til noen, ikke slikk på bilen. Og det også da foreldrenes formaninger som langsomt installeres I det Freud mente superego da. Det disse regulerende, det bør være sånn, ikke sånn, du må spise opp mat din, du må gjøre sånn, være høflig, alle disse tingene som da skal på en måte tøyle dette mer ubevisste, direkte og mer barnslige kreftene I oss. Så midt imellom da disse impulsene og lystprinsippet, så ligger ego, og nødt til å på en måte tilgodese dette lystprinsippet litt, for hvis ikke så blir livet vårt så perfekt, og vi gjør bare akkurat det vi skal, og vi finner ikke noe vitalitet og drivkraft, for her nede drivkraften. Så ego må sørge for at dette idde får lov til å utfolde seg litt, men under noen rammer som samfunnet godtar, og samtidig så må det forholde seg til superego, som da
I dets fiende og sier nei, ikke sånn, ikke sånn, ikke sånn, ikke sant? Så du må høre på den, så ego en instans som driver og megler med superego og, og det, disse mer ubevisste driftene våre. Som da Freud mente da var styrt av libido, som den seksualdriften. Og det var den som, som lå... Det en aggressiv drift, og det en sånn seksuell drift som selve bensinen I dette psykiske maskineriet som driver oss videre. Og så blir denne spenningene oppstår mellom ego, superego og id, og denne meglingen mellom disse instansene og omverden, da, som også krever noe av oss. Jeg skal snakke om en parasitt som jeg har lært om de siste dagene, som heter Euha plurkis, californiensis. Det som kult med den parasitten vi skal snakke om, eller det som snodig, det at naturen har gitt den en utfordring, og det at den kan bare ha sex I en fuglemage. Jeg trodde jeg var sær, men han må inn I en fuglemage. Sikkert skjer det ingenting. Det som kult med parasitten, det at den faktisk kan ta kontroll over hjernen til vertsdyret. Altså den setter seg på hjernen, og så manipulerer den adferden og oppførselen til vertsdyret. Og det jo imponerende. Det jo også for så vidt ganske relaterbart, for kona mi har jo bestemt over meg de siste 10 årene. Faktisk så vertsdyret, det kjælenavnet mitt. Det vertsdyret henter melk, altså... Det blir klart hvorfor jeg brukte disse eksemplene, disse parasittene og sånn. Det for å illustrere at vi ikke helt, helt herre I eget hus, sånn som vi kanskje tror vi. Så spørsmålet, det jeg lurer på hele tiden hvis vi da forstår det og vet det, kan vi korrigere for det? Kan jeg liksom korrigere for min egen risikoadferd? Hvis jeg vet at jeg besatt av toksoplasmose, kan jeg for eksempel sette bilen på sånn type maks 70 km I timen, bare for, det, for å korrigere. Det det som tanken I psykoterapi, at hvis du forstår deg selv og forstår dine egne mønstre, så kan du korrigere for det. Men det ikke sikkert man kan. Man kan det, at det mer en slags treningssak, og og at mye terapi vil da handle om at vi får masse følelser og impulser, men så har vi også muligheten mellom følelsene og impulsene å putte inn perspektiver og forståelser og hypoteseteste ulike scenarier før vi handler på det. Og hvis avstand mellom impuls og handling veldig kort, så handler vi på autopilot. Og det veldig bra I mange sammenhenger, for at hvis du I livsfare, så må du handle raskt uten å tenke deg om for å overleve. Men I mange situasjoner hvor vi blir overveldet av følelser, så handler vi likevel raskt uten å tenke oss om. Og da ville det vært mye bedre å stoppe det opp, og I stedet for å handle på impulsen, bremse impulsen, vurdere impulsen, og putte inn flere perspektiver. Hvis du står I en kø til et utested, og det en fyr som sniker foran deg, og din første impuls å slå han rett ned, og så gjør du det, og så viser det at han dobbelt så stor som deg. Så du dør, på en måte. Så da kan det være at, oi, nå har jeg lyst til å slå han, men siden han dobbelt så stor som meg, så tror jeg la være, og står høflig på min plass, og venter. Ja. Fra Freud så må vi huske det bevisste, det forebevisste og det ubevisste, men huske egoen, som driver og megler mellom verden der ute, disse sydende og kokende impulsene fra det ubevisste, og denne strenge superego som en slags internalisering av foreldrenes formaninger. Og ifølge Freud da, så får vi tre typer av angst. Vi kan oppleve det som heter objektiv angst, og det er den angsten som rett og slett forteller oss om ytre virkelige trusler. Og den bør vi lytte til. Men så har vi også det som heter nevrotisk angst, og det mener han en konflikt mellom id og ego.
Så det sier at du har noen, noen impulser som ego mener uakseptable, og må da bruke masse krefter på å holde nede, eller eventuelt det som kalles sublimere, få uttrykt på en måte som ikke skjemmer deg bort, eller gjør skam på deg i forhold til samfunnets normer og krav, eller fra superegos formaninger. Så konflikter mellom id og ego, det kalles nevrotisk angst. Og det kan også veldig ofte være aggressive impulser. Aggresjon ikke så lett å håndtere, og det heller ikke veldig sosialt akseptabelt. Så det en sånn typisk forståelse av nevrotikeren er jo et hemmet følelsesliv, et undertrykt følelsesliv. For det som vi også kommer fram til etter hvert at ego har en del hjelpemekanismer som det må ty til for å holde balanse, og ego er hele tiden ute etter å redusere angst. Og noen ganger så kommer det så masse følelser og impulser at ego trenger hjelp til enten fortrenge eller på en måte holde disse følelsene fra livet. Og en av disse mekanismene er da fortrengning, hvor man undertrykker for eksempel aggressive følelser. Det fortrenges, og på den måten så er man ikke lenger i kontakt med sin egen aggresjon. Og faren da, eller den angsten, den nevrotiske angsten som oppstår, det en slags sånn fornemmelse av at det bor noe farlig i meg, og det dukker opp om natta i marerittene mine, dette monstret. Men til daglig så holdes det på en måte undertrykt i det ubevisste, men det ligger der og koker, og jeg har en slags fornemmelse for at det er der, og jeg er litt redd for at jeg plutselig skal klikke. Så du går rundt og har kanskje ikke kontakt, ja, men blir du ikke sint der? Nei, jeg blir aldri sint. Og så går du på en måte rundt og holder denne, og det psykiske forsvaret ditt og ego må bruke masse energi på å holde de aggressive impulsene nede, og du går rundt og har ikke en opplevelse av å være sint i det hele tatt, helt til du kommer på julebordet og tar to øl for mye og skjeller ut sjefen din, og så blir du sykemeldt ut på nyåret på grunn av skam. Så det er liksom som skjer hvis du undertrykker og ikke ventilerer, ikke finner noen kanaler for disse aggressive følelsene, så vil du undertrykke det, og det vil ligge der i kime, og du blir litt redd for deg selv. Det er litt sånn at du vet det er krefter i meg som jeg ikke helt våger å se på, og du er redd for at de skal vekkes til livet, så du er redd for disse kreftene som kommer innenfra. Så det kan da føre til en sånn type nevrotisk angst, men det kan også føre til depresjon, fordi at nettopp denne, som Freud forstår det, så ligger drivkraften i mennesket, det ligger i disse ubevisste id-kreftene, dette libido og de aggressive driftene, det er det som driver mennesket framover. Så hvis jeg overhodet ikke tåler min egen aggresjon, så blir jeg altså helt tam. Jeg får ikke gjort noe, så jeg blir litt sånn, mangler livskraft. Det er mye kraft i aggresjonen, så hvis jeg klarer å bruke aggresjonen på det som vi da sier, en modent forsvar som er sublimering, jeg kanaliserer aggresjonen min ut i politikk, eller i mine kampsaker, eller i humor, altså at jeg bruker det med en sånn slagkraft som gjør at jeg blir tydelig, selvhevdende, setter grenser for meg selv, så er det antidepressivt. Så det å ha et, på en måte løse disse konfliktene mellom id og ego og superego, det er det utviklingen går ut på, ifølge Freud. Og på hvert stadium, som vi skal komme tilbake til nå, ha ulike utviklingsstadier, så er det ulike konflikter som oppstår, og det er hvorvidt vi klarer å løse disse konfliktene på en tilfredsstillende måte, som bestemmer om vi kommer videre til neste fase på en god måte, eller neste brett, kan man si, i utviklingen. Og hvis du ikke kommer deg gjennom disse fasene på en god måte, så er sjansen for at du regredierer tilbake, så regresjon er et ord i sånn grå merknad, og fiksering er et ord. Så fiksering betyr at du løser ikke konfliktene på et utviklingsnivå på en tilfredsstillende måte, noe som gjør at utviklingen stagnerer litt der på et område, og senere i livet så risikerer du å måtte regrettere tilbake til dette nivået. Et eksempel på det vil være at man tenker at barn i oralstadiet, det første stadiet, handler om munnregionen. Så for å få de som har barn her, da, sånn som jeg, altså, de to første barna mine, de klarte jeg å skru av grininga av å putte en smukk i munnen. Men hun tredje, hun bare spyttet ut smukken, så jeg hadde ikke noe avknapp. Men det er litt sånn som barn regulerer følelser, det er å få ting i munnen, så et barn som gråter,
altså biologiens måte å holde mor og barn sammen på, altså når barn føler seg forlatt og alene og ikke klarer å holde huset sitt en gang selv, så trenger det foreldre som der, og de begynner å gråte og påkaller seg foreldrene, og så får de gjerne pupp, eller får en smukk, eller får trøst, kommer nært på seg. Så det å putte ting i munnen, det regulerer følelsen til barnet ned. Hvis du har en mor som på Facebook, i stedet for å gi deg pupp hele tiden, så risikerer man en slags fiksering her, hvor man tyr til de samme strategiene for å regulere følelser senere i livet. Så da når man opplever følelsesmessig ubehag og mye grad av stress, så røyker man. Så røyk ikke stressdempende, men det stressdempende å ha noe i munnen. Så da putter vi i oss ting, vi overspiser eller et eller annet sånt for å regulere følelser. Så noen sier at jeg så stresset meg ut av en røyk. Altså, det egentlig, du kunne gjerne tatt en sånn gummipupp og stått ut og suttet på den. Det det å få noe i munnen som stressdempende, ikke røyken i seg selv. Så jeg vet ikke hvor lett det å forstå disse freudianske forklaringene på ting, men så neurotisk angst et begrep for han. Det altså en konflikt mellom impulsene våre og ego. Det som å forhandle mellom superego og omverden. Og så har du moralsk angst, som mer som oppstår i konflikt mellom ego og superego. Og superego litt den der flink pike syndromet, som kanskje ikke noe syndrom. Jeg vet ikke, men et veldig strengt superego kan være og så det nettopp å klare også megle mellom alle disse instansene. Hvis vi stenger helt av for id og bare er fornuftig, så blir vi den kjedelige mannen, som jeg satt til siden av i psykoterapi. Altså hvis du bare er fornuftig og ordentlig og prektig og dydig, så kan du bli veldig grå og trist. Det er noe viktig i disse mer impulsive drivkreftene våre. Så det å ha en slags god balanse mellom å være spontan og livskraftig og litt umiddelbar, og kanskje av og til være 2 timer for lenge på fest og drikke 3 øl for mye, for det var så gøy der og da, i stedet for å høre på superego og sånn, nei, du må hjem og gjøre lekser, og du må gjøre det, og du gjør det, og hvis ikke du gjør det, så er det noe der, og så blir det. Så du kan jo, hvis du har et veldig strengt superego, så går du alltid for tidlig hjem fra fest, og du går glipp av en veldig viktig del av livet, som nachspiel. Og så er det noen som ikke har noe særlig superego, som på nachspiel hele tiden, og det blir jo heller ikke så veldig bra. De får ikke gjort en dritt i livet sitt, ikke sant? Så vi ser at balansen her er veldig viktig. Men det ikke så uvanlig å ha et ganske strengt moraliserende superego som hele tiden driver deg videre i livet og ikke lar deg få lov til å nyte noe som helst. Og det blir også en helt... Og da får du ofte det som helst moralsk angst. Det kalte Freud moralsk angst. Ja. Så vi kan huske de angstelementene til Freud, og så kan vi huske... Neste som viktig er disse stadiene, for dette utviklingspsykologi, så det handler om at vi går gjennom ulike teorier på utviklingen av hvordan mennesket dannes innenfor de ulike kvadrantene. Nå er vi oppe til venstre, for Freud er veldig opptatt av det intrapsykiske. Han ikke så veldig orientert mot andre mennesker, samfunnet, kulturelle forståelser. Han var lege som var opptatt av hjernen, men han mente at psykologi må få lov til å utvikle seg som en egen disiplin før vi begynner å koble det til hjernen. For alt det som skjer av opplevelser inni hodet vårt har et slags nevrologisk korrelat et eller annet sted. Det skjer noe, det er en nevrokjemi som stemmer overens med den opplevelsen vi har, men de to tingene kan vi ikke koble sammen før psykologien har fått lov til å vokse som sin egen vitenskap, så kan vi begynne å lage bro mellom det objektive og det subjektive, hjernen, opplevelsen av å ha den hjernen. Og det har man begynt med nå i det senere, noe som heter neuropsychoanalysis, hvor man tar de beste neurologene og de beste psykoterapeutene og ser om de kan snakke et eller annet felles språk, altså de kan ta seg bind for øynene og si, ai, vi ser på samme elefanten, vi ser det bare fra forskjellige synsvinkler, hvordan hører dette sammen i en større forståelse. Og der blant annet det hvor man beviser Freud og ser at ja, omtrent 95% av alt som foregår inne i hodet vårt er ubevisst, også ikke tilgjengelig for bevisstheten vår. Så da på en måte beviser man Freud. Og dermed så har Freud fått en slags renessanse, eller psykoanalysen har fått en slags renessanse nå, fordi at det mange som mener at det en ganske tilfredsstillende metaforisk forståelse av menneskets indre liv, så alle disse
i disse metaforene. Det ikke noe som fysisk finner sted. Vi har ikke et ego, det ikke det ikke et sted for ego inni oss, det mer en måte å forstå menneskets psykologiske fungering på, som kan gi gjentlag og på en måte kaste lys over måten vi på og utvikler oss på. Og da det også disse psykoseksuelle stadiene, hvor det første stadiet da oralstadiet. Og det sånn 0-18 måneder, og Freud snakket om denne libido-driften, denne seksuelle driften, som han da mente også kanaliseres ut I ulike organer. Først av munn, så kommer det til en analstadie, og så det kjønnsorganet falliske. Og så han mener at denne drivkraften vår fiksert på ulike kroppsdeler også, noe som ganske sånn biologisk på en måte. Så han har en helt klart en sånn sko inn I den objektive leiren også. Så oralstadiet da, det handler altså om å tilfredsstille spenningsreduksjon og søkes fra munn, leppe og tunge. Så det dette med å stimulere munnregionen når man følelsesmessig stressa. Og kjernekonflikten ifølge Freud en sånn selvstendighet versus avvisning, og det å ikke ha noen som kommer og hjelper deg å stimulere, eller gi deg en sutt eller gi deg omsorg, det vil kunne risikere at du blir værende I en type uro for lenge, og det kan skape type fikseringer. Fikseringer da I oralstadiet, og alle har det, altså konflikter. Det betyr at ingen har en mor som alltid der, eller en far som alltid der med tåteflaska når det sulten. Du vil få små fikseringer, men store fiksering betyr stor omsorgssvikt, altså at barnet blir liggende alt for lenge å gråte. Man har kanskje foreldre som deprimerte, ikke har kapasitet til å gi barnet en slags innførende omsorg og nærhet, og barnet veldig opptatt av øyekontakt og blikkontakt på et veldig, veldig tidlig tidspunkt, så det en slags kommunikasjon som foregår hele tiden. Har du foreldre som sliter med et eller annet, kanskje dårlig økonomi, kanskje det dødsfall I familien, kanskje en av foreldrene syk og så videre, så de fleste, det skjer alltid faenskap, livet kaster faenskap I trynet vårt av ulike årsaker, og det vil alltid da påvirke barnet til, på en eller annen måte ved å være med på å forme personligheten. Og store mangler da I dette første 0-18 måneder, vil da senere være assosiert med sånn type lidelser som handler om for eksempel overspising, at man aldri får nok, man må ha ting, og det kan godt være at man aldri får nok av oppmerksomhet eller omsorg, at man spiser opp vennene sine, krever for mye, grådig. Det kan også være at den aggressive komponentene I dette stadiet her, sånn oralstadiet, handler også om munnregionen, det handler om å bite og spytte. Så små barn biter og spytter, det ofte et problem I barnehagen, og det også den måten barn uttrykker aggresjon på. Og senere I livet med fikseringer I oralstadiet, betyr at man ofte får symptomer hvor man også biter fra seg, og det ikke nødvendigvis da at man spytter eller biter folk, men man kan være sarkastisk. Det en bitende måte å være på, det kommer fra munnen, så man kaster sarkasme ut. Og man kan også holde igjen og være trassig I den der ved å ikke spise når man er anorektikeren, eller man kan bare spise masse og så spyde opp igjen. Så dette da type psykopatologi som man forbinder med fikseringer på tidlig stadie. Jeg vet ikke om det gir I mening. Så neste stadie, det Freud mener at vi har behov, og det han tror at vi hele tiden søker driftstilfredsstillelse, og da først ved munnregionen, og hvis vi forhindres fra å få driftstilfredsstillelse, så vil det skape fikseringer og ubalanse, og små, hva skal jeg si, frø som kan bli til psykopatologi senere I livet. Og det neste stadiet,
Det første handler om munnen, og det det barnet første barnet orienterer seg mot når det et sunt og friskt barn kommer inn på fødestua, det jo at det har det sugerefleks, kan det kobles på og få næring, overlevelse, det jo pri 1, og det sånn også barnet får omsorg de første leveåret. Og så etter det så kommer man til analstadiet, og dette handler om... Da mener jo Freud at denne libidoenergien knyttet til det anale, og det litt rart å tenke sånn. Man kan også se på det mer sånn metaforisk, hva det betyr. Og, vet ikke, katter igjen, de driver jo... Hvis de mener at dette mitt område, så bæsjer de uten å grave ned avføringen. Hvis de ikke på hjemmebane, så graver de det ned. Så det noe med å markere seg. Og det ikke sånn at mennesker går ut og bæsjer rundt forbi for å markere at dette mitt, men vi har ganske mange andre strategier vi markerer oss på, som man tyder på fikseringer i analstadiet, så det handler om å være selvstendig, om å være en aktør, så de som har barn da, de vil oppleve at de plutselig får en slags diktator med bleie, på en måte, som lever rundt og skal bestemme alt. Og kjernekonflikten da selvkontroll og fiksering kan være til lite kontroll og utflytende, overdreven kontroll og pertentlighet. Man tenker fikseringer i analstadiet, hvis man for eksempel ifølge Freud da begynte pottetrening for tidlig og veldig streng på dette her og om renslighet og overpertentlig, altså jeg har en kollega som jeg klikker på våtservietter, mener at foreldre går alt for mye rundt med våtservietter. Hun ikke psykoanalytiker, så hun tror ikke at folk får fiksering i analstadiet, men hun tror at de får en type psykopatologi som handler om OCD, bakterieangst, må vaske hender hele tiden, åpner dører på denne måten her, så vi ikke skal få bakteriene. Jeg vet ikke hvorfor det bedre av bakteriene her enn her. Altså her vasker vi jo ikke så. Men så at man får en type psykopatologi som handler om at man gir fullstendig faen, alt bare flyter, eller at man har stålkontroll og blir helt rigid. Så det analstadiet til Freud, 18 til 3 år. Og så kommer det falliske stadiet, det 3 til 5 år, da oppdager barnet kjønnsorganet, seksuell energi rettes mot foreldre av motsatt kjønn, og det fører til det som da kalles ødipalkonflikten, eller elektrakomplekse. Kastrasjonsangst, penismisunnelse, identifisering med foreldre av samme kjønn. Dette sånne freudianske begreper, som litt spesielle, men som likevel har. Ideen til Freud med dette Ødipus-komplekset, som på en måte funker for, bedre for gutter enn det gjør for damer, da. Den der sammenhengen i ideen hans som jenters utvikling ikke så lett å forstå som, som gutter. Men på når man kommer til dette falliske stadiet, så ideen til Freud at seksualiteten rettet mot kjønnsorganet, og man får også varme følelser rettet mot foreldre av motsatt kjønn. Sånn at barnet da, på 3 år på en eller annen måte forelsket i mora si, og får da se på far som en slags konkurrent, og får da veldig sterke, negative og morderiske følelser mot far. Men etter hvert også innser at far sterkere enn meg, samtidig som barnet får sånn, en slags sånn ubehag og høy angst av å føle negative følelser mot en person de også veldig glad i. Jeg veldig glad i pappa, men jeg også veldig forbannet for ham, for at jeg vil gifte meg med moren min, og da må jeg først drepe ham. og når da barnet skjønner at det ubehaget, den angsten knyttet til de aggressive driftene mot far, det på en måte for skremmende, så i stedet da for å prøve å kjempe imot han, så prøver man å bli som han. Så man prøver å identifisere seg og bli som pappa. Og da, det der denne identifiseringen med foreldrefiguren av samme kjønn starter. Hvordan forklarer det motsatt? Det har jeg aldri helt skjønt, men det noe med penismisunnelse. Det noe med
ja, at at jenter kan ha en slags sånn type penis misunnelse. Jeg tror ikke jeg kan forklare det. Jeg tror vi må prøve å lese det, men jeg tror ikke du får direkte spørsmål om det heller. Men det falliske stadiet handler om at man oppdager kjønnsorganet, og at man gradvis også begynner å identifisere seg med foreldre av samme kjønn. Jeg husker sønnen min satt på do og kikket inn I dusjen der storesøstra stod, og så sa han, har jeg mistet tisen? Kastraksjonsangst. Han redd for at hvis ikke han gjør sånn som han skal, så kommer jeg til å kastrere han, ifølge Freud. Derfor så blir han redd for meg, og så prøver han å bli som meg og innfinne seg med mine regler og normer, I stedet for å drive opp og ned mot meg, som han gjorde på det tidligere stadiet, hvor han var denne diktatoren I bleie. Så nå dempes han litt, og tør ikke lenger å utfordre meg I like stor grad, for da kapper jeg tisen av han, sånn som jeg gjorde på søstra. Ja. Det noen spørsmål? Dette klart. Så utifra dette vi snakket om, litt det jeg startet med å si akkurat nå også, at vi har alle med oss sånne ulike konflikter som ikke ble løst på en helt optimal måte, noe som gjør at vi også har en tendens til å reagere uhensiktsmessig I ulike situasjoner og håndtere følelser på type uhensiktsmessige måter. Så alle våre reaksjoner har da en eller annen sånn forankring I tidligere erfaringer med de konfliktene vi hadde med våre nærmeste og denne håndteringen vi hadde av disse seksuelle impulsene I ulike retninger. Så for å få kontroll på dette så mente Freud at man måtte forstå disse ubevisste kreftene og så har du undertrykt sinne så må du på en eller annen måte komme I kontakt med det, du må forstå det, om du finner en måte å uttrykke det på, for å på en måte gjenoppleve konflikten på nytt, da. Hvis du hver gang du ble sint, ble slått for eksempel, og ble kastrert, ikke sant? Det der kastraksjonsangst, det høres ut, men en gang du tar det og visualiserer at det kappa av tissen, så blir det helt meningsløst, men I det du forstår det metaforiske I kastraksjonsangst, så kan man på en måte forstå det på en annen måte. Altså, det handler om analstadiet, det handler om å... Nå får vi PTSD. Så at man forstår det, man forstår det mer metaforisk, og da kan man si at det Når jeg møter en diktator I bleie, så tenker jeg det viktig for han at han må få bestemme, det handler om individualitet og bli den du å kunne bestemme og selvhevdelse. Det oralstadiet handler om nærhet og trygghet. Og når du har nærhet og trygghet nok, så kan du komme over til det neste stadiet som handler om å frigjøre seg fra dette og bli en selvstendig aktør. Og hvis du da får lov til å vinne noen kamper, så øker det selvfølelsen din. Du blir stolt og sterk og har troa på deg selv. Men hvis du har for mye, hvis du vinner alle kamper og blir på en måte familiens overhode I en alder av 3 år, så blir du en ufordragelig narsissist som ingen vil ha noe med å gjøre senere I livet. Så hvis ikke vi setter noen rammer og noen regler og kastrerer barna I den planen at vi sier, nei, det får du ikke lov til. Hvorfor ikke? Fordi jeg sier det. Og har noen ganske klare, tydelige rammer som barna kan holde seg til, så det der vi må gi barnet må vinne og få lov til å være selvbestemmende samtidig som vi ikke får lov til å bestemme alt for da blir det plutselig på toppen og så vokser det opp med en type det å bli menneske handler om å innta stadig flere perspektiver og skjønne at det ikke bare meg og mitt og det der disse rammene kommer inn og blir satt, hvis du vokser opp uten disse rammene
så risikerer du å reagere nettopp som barn I analstadiet og bare gråte deg til og bestemme og skrike hvis du ikke får det som du vil, og da kan du bli president I USA, men du kan også bli ganske ufordragelig. Det ingen som liker deg, men du kommer ikke til å vite det, for at du bare opptatt av deg og dine egne ting. Så analstadiet det veldig krevende for foreldre, ikke sant? For det handler om å sette rammer og regler, og det veldig lett å bare gi etter, altså ta den isen, eller hva som gjør det da, altså, for at det så mye motstand der. Hvis du gir det sånn fritt spillerom, så får du en slags utflytende problematikk, hvor du langsomt mister kontrollen på disse barna, de kommer for høyt opp i hierarkiet, og de må jekkes ned, helt og slett, sånn, kastreres. Og hvis man da forstår, ja, jeg har alltid sagt at jeg har blitt kastrert her inne av dere, bare at det var ikke dere, det var for 3 år siden. For å illustrere kastraksjonsangst, så betyr det at du blir liksom satt på plass, du får ikke lov til å uttrykke deg fritt. Og det som at jeg tror dere driver og evaluerer disse forelesningene, det vet jeg, jeg pleier aldri å høre noe om det, men det var en gang jeg hørte noe, og det var for 3-4 år siden, Og den tilbakemeldingen jeg da fikk, det var at han banner for mye. Og det tenker jeg, det kan bare skje på Sørlandet. Og det en slags kastraksjon I det, for at jeg skjønner at det å banne litt sånn... på en måte, så jeg har lest forskning som mener at de som banner faktisk et høyere ordforråd, det smartere enn de som ikke banner. men på forskning.no så finner du hva som helst som støtter din egen måte å være på. Men I hvert fall så hvis jeg kan uttrykke meg akkurat så på kanten som jeg føler riktig, og såpass halvaggressivt, altså det en drivkraft I det for meg, og hvis jeg ikke får lov til det, så blir jeg litt kastrert, jeg blir litt tammere variant av meg selv. Så det kan også forstås på denne måten at det greit at hvis jeg banna hele tiden så har det blitt ufint og vulgært hvis jeg gjør det som en sånn innimellom så må man finne en sånn balanse men når jeg da får påpakning på sånn jeg tenker en moderat banning så blir det litt å kastrere meg og så fikk jeg en litt sånn kjedeligere variant av meg de 2 neste forelesningene så ikke si til noen at jeg banner for mye, for da blir jeg veldig mye kjedeligere og det kanskje kjedelig nå, men da blir det enda kjedeligere. Så det jo litt sånn, det kastraksjonssaks in action på en måte. Vi redde for å få påpakninger hvis vi utfolder oss følelsesmessig for mye, sier ting, snakker fra levra, og så får vi... Og det samme som også... Og hvis vi veldig redd for det, hvis vi veldig redd for å snakke fra levra, så blir vi kanskje en kjedelig mann, liksom veldig kontrollert, veldig patentlig, veldig ordentlig, for vi redd for nettopp det som skjedde med oss da vi var I analstadiet, hvor vi ble ledda, ble stoppet, ble kjeftet på hver gang vi prøvde å bestemme eller hevde oss selv, og på en måte hevde vår egen autonomi, så ble vi på en måte bare slått ned. Og da går man kanskje rundt en sånn frykt for det senere I livet. Det det som menes med kastraksjonsangst I oversatt betydning. Så da... Metoden til Freud var å forstå disse tingene, forstå at det masse krefter som styrer oss uten at vi vet det, og for å komme til disse forståelsene så mente han at vi skal ligge på en benk og bare snakke fritt uten å tenke oss om. Vi skal bare si det første som faller oss inn, helt usammenhengende, og skal han tolke hva dette betyr. Og spesielt drømmer var viktig for han. Han mente at det var de drømmene, det ubevisste, kom til overflaten, og det var der vi kunne kode det, akkurat sånn som jeg prøvde å kode Hans og Grete, eventyret. På samme måte skal vi kode våre egne drømmer, og det som drømmetydning, eller det å forstå sine egne drømmer, og drømmedagbok, det en kjent metode for selvutvikling, på sånn vis. Og ideen som vi har fra Freud at denne frie assosiasjonen, eller drømmene våre, som kongeveien til det ubevisste, hvis vi klarer å sette ord på det, hvis vi forstår det, hvis vi forstår konfliktene, så kan vi på en måte løse konfliktene og frigjøre oss fra de sånn at vi lever videre på en bedre måte. På en litt enklere måte kan man si at det handler veldig ofte om å tåle aggresjon og tåle forbudte følelser, tåle vårt eget mørke på sett og vis, eller alle våre lyster, som vi synes sosialt uakseptable.
Och det är den samma idén som vi finner kanske hvis vi läser äventyr på denna måten, att i de flesta äventyr så lever en eller annen by i frykt för trollet som är ute i skogen. Och det betyder att de går alltid in för det blir mörkt. De går alltid två och två sammen. De går aldrig utanför bymurarna. Så byn lever en slags nevrotisk angst som gör att de hindrar sig i att utfolde sig. Och så är det en eller annen sån blåöjd fyr som heter Espen Askeladden som då på en måte inte är lika fanget av denna frykten som de andra så han tänker jag måste ut och möta trollet och så går han ut på kvällen och möter trollet och ändå på visa är att någon gånger så visar det sig att trollet inte är farligt det är bara missförstått det ser stort och skummelt ut men egentligen så är det inte så farligt andra gånger så är trollet farligt men om du klarar att locka det ut i lyset så exploderar det eller om du finner namnet på trollet så exploderar det Og alle disse måtene å løse disse konfliktene på kan ligne på menneskets forhold til sitt eget indre liv. Hvis vi klarer å sette ord på følelsene våre, hvis vi klarer å forstå vår egen aggresjon og gi et språk og et uttrykk som er akseptabelt som en drivkraft, så blir vi friere. Hvis jeg får lov til å banne innimellom, så trenger jeg ikke å undertrykke disse impulsene og får heller ikke da noe troll i meg. Så min småbanning handler om å ikke gå rundt i frykt for trollene i meg selv, for trollene kommer til uttrykk på sånne, i sånne små, små episoder hvor jeg praktiserer det som kanskje er, var en terapeut som sa til meg en gang, at du skal praktisere moderat, kontrollert, grenseoverskridende adferd. Og det er vel kanskje det jeg gjør, så prøver å uttrykke følelser i det jeg er når de er der, i stedet for å holde de unna livet, for da blir de til troll. Og da begrenser de meg, de gjør meg redd for meg selv. Og det er det samme som utspiller seg i eventyrene. Finner du navnet på trollet, eller får trollet ut i lyset, så eksploderer det. Sammen med følelser. Følelser vi ikke har noe språk for, følelser vi er redde for, de vil gi oss hjertebank, vondt i magen, diarré, svimmelhet og kvalme. Alt det vi ikke klarer å håndtere psykologisk og forstå, det blir til kropp. Det blir til kroppslige symptomer. Derfor så har barnet som ikke har noe språk og forståelse for dette, ofte mest kroppslige symptomer. Et barn som føler seg utenfor på skolen eller er redd, sier ikke, forklarer ikke, gir ikke en god psykologisk forklaring på ubehaget, det psykologiske ubehaget jeg opplever i klassen. Det er bare vondt i magen og vil ikke på skolen. I mangel på et annet språk. Så det Freud på en måte krediteres for, at han gir sin oppmerksomhet på dette indre livet, og når vi først har begynt å se på det, så har vi masse teorier som gir det et språk, og når vi får et språk på det, så kan vi se det, og vi kan håndtere det psykologisk, og ikke fysisk. Og det var det som Freud begynte, altså hans pasienter var jo ofte, de var ofte hysteriske, noen av de var nesten lamme, mange av de konfliktene de hadde i denne viktorianske tiden, han behandlet jo stort sett overklassefruer i Wien, og deres problem var jo først og fremst undertrykkelse av følelser, de kunne ikke smile på bilder engang, det skulle være så pertentlig og ordentlig, og til først så hopet det seg opp med følelser som gjorde de da, noen ble helt lamme, de fikk fysiske symptomer. Så det handlet om å gi dette her et språk og håndtere det mer psykologisk. Et helt konkret eksempel fra mitt eget liv som jeg pleier å si for å avslutte Freud, så går vi til forsvarsmekanismer i siste time. Det er det mest spennende dette, det er forsvarsmekanismene. De gir oss et bedre forståelse for hvordan psyken fungerer. Og det er Anna Freud, datteren til Freud, som videreutviklet på bakgrunn av det Freud hadde funnet ut da så langt men det å gi vårt indre liv et språk det gjør at vi kan håndtere følelsene våre på en bedre måte og mitt sånn typiske eksempel som jeg snakket om 100 ganger, det var at jeg ble tvunget til å gå på babysang med den første datteren vår og så har jeg et ganske strengt superego det betyr at hvis noen sier til meg at det må du gjøre for at babysang er viktig for din datters musikalske utvikling, jeg vet ikke hvorfor jeg gikk der, jeg husker ikke begrunnelsen, jeg bare følte at jeg måtte det.
Og jeg følte I det hele tatt, det å bli pappa var jo angstproserende til langt inn I neste uke. Altså det var, jeg synes det var rart jeg skulle ha med den babyen hjem fra sykehuset. Jeg tenkte, det helt uforsvarlig. Det ikke lenge siden jeg var backpacker I Thailand. Jeg tok ikke ansvar for noe som helst. Nå skal jeg ta ansvar for et annet liv. Jeg må være sinnssyke her på dette sykehuset. Men jeg måtte ha, vi måtte ha den med hjem. Men heldigvis var det kona mi som skulle være hjemme med babyen. Jeg kunne gå på jobb og gjøre det jeg pleide å gjøre. Da vet jeg til en viss grad hva jeg driver med. Når jeg kom hjem så hadde jeg ikke peiling. Og når det da var min tur til å være I pappaperm 3 måneder, så fikk jeg bare en bag med bæsjebleier og så datteren min her. Og så fikk jeg en beskjed om at ja, hun liker å gå på babysang hver tirsdag I Sølm kirke. Og allerede der så kjente jeg høy grad av angst, altså, eller vondt I magen, sånn smerte inni ryggraden nærmest. Men på grunn av dette strenge superego så gjør jeg det som jeg mener, så gjør jeg det jeg blir fortalt. Så jeg går ut I Sølm kirke og kommer inn I en kirke hvor det sitter 16 damer I ring og nynner. Og så setter jeg meg sammen med det, men hjertet mitt slår så fort og høyt at å, det I utakt med musikken, så jeg klarer liksom ikke å nynne med, for det I utakt, og det svimler for meg. Så problemet her at kroppen min reagerer som om jeg plutselig befinner meg I Syria, men egentlig så jeg I en kirke på Søm med damer som helt ufarlige, men hele reaksjonen min helt utilpass. Jeg tenker at dette livsfarlig, så jeg må evakuere denne bygningen her. Og så får jeg en bæsjeblei I tillegg, så da må jeg bare komme meg ut. Og det det at jeg får et slags panikkanfall der inne. Jeg reagerer veldig kroppslig med høy puls og mye svette og svimling for øynene. Fordi alt blodet, det som skjer når du får høy grad av angst, jo gjerne at kroppen reagerer på en faresituasjon. Og da begynner blodet å pumpes ut I de store muskelgruppene og vekk fra hodet, sånn at du skal reagere enten med å angripe eller stikke av. Så jeg får masse blod ut I armene og I beina, men det å angripe de damene passer jo ikke, og det å løpe ut passer jo heller ikke, så reaksjonen min jo helt feil I forhold til kalibret på denne situasjonen. Hadde jeg vært I krig, så hadde det vært passe, men jeg var ikke, jeg var på babysang med datteren min. Og da spørsmålet, hvorfor reagerer jeg sånn? Jeg reagerer jo helt åpenbart feil, og det å gjøre det ubevisst og bevisst, altså, da var det på det tidspunktet var det Knausgård som hjalp meg, for Knausgård, Han har brukt 6 bind han på å kikke inn I seg selv og finne ut av hva det som foregår der inne, så han skrevet det ned. Så I den perioden så leste jeg Knausgård, og der sto det om menn på babysang. Og da kunne jeg lese, på en måte 20 sider kunne jeg lese om hvordan Knausgård hadde det på babysang, og hans forståelse av det. Og da skjønte jeg hva som skjedde, for der sto det at menn på babysang står I fare for å miste sin maskulinitet og bli impotente. Så det. Og da ikke rart jeg reagerte med frykt, så dette var på en måte truende for min maskulinitet på en eller annen måte. Det var jo ikke krig, men det var truende for meg. Og det å forstå det, det gjør at jeg kunne håndtere det med innsikt, og jeg kunne være forberedt på det, og jeg kunne undersøke min egen maskuline trygghet eller ikke trygghet. Jeg kunne gå I psykoterapi 3 år og jobbe med dette her, hvis jeg var interessert. Det gjorde jeg ikke. Men det ga meg en forståelse for min egen reaksjon. Når jeg forstår reaksjonen min, så kan jeg også korrigere for den, eller jeg kan forberede meg på det. Så innsikten min hjelper meg til å ikke få hjertebank og panikkangst, men en innsikt I de følelsene. Det får et språk, og det gjorde jeg via Knausgård. Vi har skjønn litteraturen, som ofte kan gi oss et språk, for det forfatter ofte har gjort, å kikke inn I seg selv og beskrive det som der, og ofte så ligner vi litt som mennesker. Så jeg vet ikke om det riktig at man kan bli impotent på babysang, men det var I hvert fall sånn jeg begynte å undersøke min egen frykt I den situasjonen. Og I det jeg klarte å komme til bunnsid og gi det et språk, så avtok det og skulle jeg være der uten spesielt stort ubehag. Jeg var der 3 ganger, så ga jeg ikke mer. Da tar vi en pause igjen, og så går vi på egopsykologien og Anna Freud etterpå. Hvis Arnold Schwarzenegger var I sædcelle, sånn muskelsædcelle, fucking, han så jævlig ut. Det var veldig skremmende, så hadde han sånn krone, bårekrone på hodet, så han borret seg ut av snegler. Og så går den liksom fra snegler, det den, så går han over I neste stadie. Og da går han inn I en fisk. Og den fisken, den borrer han seg inn I, og så legger han seg på hjernen til fisken. Da begynner det å bli litt interessant da.
För att då vi inne på det som är lite kul med parasiten. Han får fisken till att bli lite får lite suicidala tendenser, fruktlös och kåt. Det är ju danske båten vi snackar om här. Det är ju kylfärga. Det är ju det. Anna Freud, dotter till Sigmund Freud, gick själv i psykoanalys hos faren, något som är ganska speciellt. Hon är också upphavskvinnan bland många till det som kallas för egopsykologi, som betonar ego i mycket större grad. Och i motsättning till det Freud trodde att hela detta psykiska maskineri är driftat av dessa libidokrafterna från det obevisste, som menade många av dessa egopsykologerna att ego hade en egen utvecklingslinje och en egen drivkraft i sig själv, så de fokuserar mycket mer på ego, men behåller en del av Freud sina tankar. Men de blir också då väldigt upptatt av hur ego får hjälp av dessa psykiska försvarsstrategierna till att hantera denna medlinga mellan impulser, känslor, förbjudna känslor, förmaningar, moral och yttre förväntningar. Så ego söker hela tiden då att reducera angst och gör det via på en måte så gott det kan megle mellan olika behov från olika delar av vårt psykiska apparat. Och när ego då inte, hvis ego inte klarar det, så bryter det på en måte samman och så hamnar vi eventuellt i psykos. Psykos är en tillstånd utan ett ego som megler. Det är ett totalt kaos. Men försvaret vårt är delt in ifølge disse psykoanalytikerne delt in i ett modent försvar, ett neurotiskt försvar och ett primitivt försvar. Och det modna försvaret, det är ofta något som man kallar för sublimering. Det handlar om att vi på en eller annen måte tåler och förstår følelsene våre, eller att de følelsene våre som är på en eller annen måte uacceptable får ett acceptabelt uttryck. Så hvis du jobber på psykiatrisk avdeling, så vet du at du risikerer pasienter som griser ned rommet med avføring. Det var et eksempel som kom her i pausen, og det er ikke helt uvanlig. Det vil man da for å tenke tilskrive en eller annen fiksering i analstadiet, som handler om å enten å holde igjen og være patentlig og renslig, eller helt utflytende og grisete, sånne behovstilfredsstillelser i denne tidlige fasen. Og uten et ego som megler, så kan vi falle tilbake til disse fikseringene og plutselig bare grise med avføring på veggene. Det forekommer, men ego trenger å holde fortet, og for å holde fortet så har ego hjelp av forsvarsmekanismene våre, og det er akkurat som at kroppen vår har et forsvar, så har også psyken vår et tilsvarende forsvar. Kroppen har et immunforsvar, så har også psyken vår et immunforsvar. Og dette psykiske immunforsvaret beskytter oss da mot impulser og følelser som ligger over terskelverdien for det vi makter å ta inn over oss og håndtere og forstå. Så hver gang det kommer følelser som er for sterke eller impulser som er for sterke, så vil forsvaret kunne undertrykke det eller tilskrive det noen andre enn oss selv. Det primitive forsvaret putter følelsen utenfor seg selv. Vi skal se hva det betyr. Men det modne forsvaret betyr at vi har et ganske sterkt ego som opererer på modne forsvarsmekanismer, tar ansvar for følelsene, forstår følelsene i seg selv og finner et adekvat uttrykk for den følelsen. Så da vil man si at man kan sublimere disse behovene man har for å være disse barnslige behovene for å grise med bæsj, for eksempel, eller noe sånt noe, så vil man kunne sublimere det ut i fingermaling. Det er eksempler fra boka fra pensum her, at Anna Freud mente at fingermaling var en slags sublimering av undertrykte eller ikke tilfredsstilte behov i anal. Fasen. Men uten dette ego som klarer å sublimere det i det uttrykk, så blir det bare psykopatologi og det vi vil si på, som galskap eller
eller vanskelig å forstå hos et voksent, voksent menneske. Det ikke helt unaturlig hos et barn, altså det opptatt av, av dette, og ja. Så sublimering, det rett og slett at vi klarer å gi disse kraftige følelsene, for eksempel aggresjon, der Freud snakket også om libid, man snakket også om Thanos, som var denne dødsdriften, denne mer som destruktiv drift, som man aldri helt klarte å forankre sånn veldig godt teoretisk, ble ikke noen sånn veldig god forklaring på dette her, men litt åpenbart at vi også har noen destruktive krefter i oss, og noen aggressive krefter, som spesielt utspiller seg i dette analstadiet, hvor det handler om å finne sin plass i flokken, det handler om å selvhevdelse, og her jeg, og jeg kan stå på mitt, og det noe mer sånn aggressivt over det, for aggresjon altså selvhevdelse. Aggresjon en følelse som dukker opp når vi hindres i å nå målene våre, eller noen tråkker oss på tærna, så reagerer vi og setter grenser for oss selv. Så aggresjonen må også, men for mye aggresjon må også finne et eller annet utløp, og hvis vi undertrykker det, så kan det bli angst, vi kan bli redd for oss selv, vi blir redd for å klikke, redd for å miste kontrollen, redd for å utagere på julebordet. Vi trenger å finne et adekvat uttrykk for dette, og sublimering da en måte som vi for eksempel gjennom fingermaling eller kunst, kanskje musikk. Det går en sånn myte om at folk som driver med dødsmetall så innmari snille og bedagelige privat. Og så når de står på scenen så ser det som de har stått opp fra helvete, og de tygger blod og de skriker noe jeg ikke forstår. Og så det ser ut som Satan liksom. Mens da har de kanskje nettopp funnet et veldig sånn kulturelt akseptabelt uttrykk for dødsdriften, for de kraftige følelsene, og folk ser på det og heier og roper og klapper og applauderer det. Kanskje de som ser på det får et uttrykk for sine mørke krefter, samtidig som de som spiller også får da uttrykt det samme. Så dette en måte hvor kulturen har funnet en ventil for å uttrykke dette, sånn at vi ikke går rundt og undertrykker aggresjon og går rundt og småaggressive og bjeffer til partneren vår hele tiden, eller utagerer på julebordet for den saks skyld, altså hvordan dette kommer til uttrykk. Så det vi kaller en slags sublimering, en sånn omforming av disse destruktive, eller disse kraftige følelsene til det Freud vil si jeg-oppbyggende adferd. Og det kan kanskje være noe, det var en som nevnte fotball her i sted, altså det kan gå til at fotball en slags institusjon vi nødt til å ha, hvor vi nettopp en gang hver uke får hylt og skreket og får uttrykt masse negative følelser overfor dommeren eller motstanderlaget, samtidig får uttrykt ganske mange varme og gode følelser for det laget vi heier på. Og på den måten så kan vi gå hjem og være i relativ balanse resten av uka. Så fotball er da en slags kollektiv, har en slags kollektiv psykoterapeutisk effekt da, ved at den gir mennesker en kanal for å kunne uttrykke kraftige følelser. Så det modne forsvaret betyr rett og slett at vi tåler følelsen, vi får uttrykt følelsen, vi finner kanskje forfattere, malere, de som elsker fotball, altså at vi har, at det er egentlig vår oppgave å kanalisere kraftige følelser på en sånn måte at de slipper å bruke de mer primitive eller nevrotiske forsvarene. For det nevrotiske forsvaret, det betyr at ego, det er følelser som truer egos på en måte hegemoni eller kontroll, det vil eventuelt da få hjelp av det mer nevrotiske forsvaret hvis vi ikke klarer å håndtere det på en moden måte, og det vil undertrykkes. Så nevrose betyr å undertrykke, vi har vært inne på det. Så det vi undertrykker følelsen, så er det som vi putter den i et rom i oss selv, i det ubevisste, lukker døra, låser, later som om den ikke er der, så kan det bli en slags kilde til det Freud kalte nevrotisk angst, en slags indre uro. Og så har du det primitive forsvaret, der følelsen så sterk at det går ikke an å undertrykke den, så vi opplever følelsen, men vi opplever ikke at den er vår egen, for at ego vil ikke identifisere seg med denne kraftige følelsen, så vi opplever at den kommer utenfra. Jeg vet ikke om det gir mening. Det gir kanskje meningen i forstand at jeg har for eksempel et ego som har en slags forståelse av at jeg aldri er sur eller sint. Sint er jeg. Men aldri sur. Så når jeg våkner om morgen og jeg synes det en litt dårlig stemning, så tenker jeg at det må være noen andre enn meg som skaper den dårlige stemningen.
Da sier jeg til kona mi, jeg synes du virkelig sur I dag. Og så sier hun, nei, jeg, det en flott dag, jeg pakket niste, og vi skal I dyreparken, det fint vær. Og så I dyreparken så er vi sammen med et vennepar som sånn ufordragelig blir, uansett hvor blir jeg her, så jeg I hvert fall sur I forhold til de. Jeg synes folk av og til bejekker seg litt ned, sånn at vi ikke legger lista så jævlig høyt. Men jeg jo aldri sur, så jeg sier, ja, men jeg synes du litt sånn amper I bevegelsene, sier jeg til kona mi. Nei, ikke det, bare få på deg klærne, så skal vi dra. Om det et eller annet, og da hun sur. Og da jo jeg litt sur, fordi hun sur. Så på sett og vis så følelser vi ikke tar ansvar for eller håndterer, barnslige impulser, noe som ikke ego makter å ta inn over seg, de vil vi oppleve at det kommer fra noen andre enn oss selv. Så vi legger de utenfor, og det kalles for projeksjon. Jeg projiserer en del av mine følelser ikke, som noe jeg ikke makter å ta inn over meg, over på noen der ute. Og så det noe som heter projektiv identifikasjon, når den personen der ute faktisk tar imot den følelsen og blir det jeg ikke tar ansvar for, sur I dette tilfellet. Så nå jo hun sur, men I utgangspunktet det fordi jeg hadde en dårlig dag og var litt ut av form, men jeg på en måte ikke, I det jeg ikke tar ansvar for det, så jeg lagt det over henne og hun har blitt det. Og sånn fungerer mennesker ofte. Vi tar ikke ansvar for våre egne følelser, og det ikke så vanlig en krang, det ikke jeg som sint, det du som sint. Så vi projiserer følelser ut på omgivelsene våre. Og dette da også roten til en del psykiske plager, og det beskrevet 30 forskjellige forsvarsmekanismer som sentrert rundt enten undertrykkelse eller projektion. Undertrykkelse, da har vi følelsen, vi bare gjør den ubevisst. Projektion, så projiserer vi den ut på noen andre. Og et eksempel for meg kan være at jeg har ikke vært så begeistret for døden. Jeg synes at det en uting egentlig. Og jeg vet at jeg ikke håndterer det så bra. Etter å se Black Mirror, så egentlig, først var jeg veldig redd for å dø, nå jeg mer redd for å leve evig. For jeg synes det virker helt jævlig. Kommer inn og får lastet opp bevisstheten min til en sånn sky. Også der det umulig å dø. Og så havner jeg til at jorda, så jeg mister pusten, men jeg klarer ikke å dø, så jeg blir bare liggende her I all evighet. Og så tenker jeg, kan du tenke deg noe verre enn det? Nei, da vil jeg heller dø. Så det Black Mirror hjalp meg med dødsangsten, så fikk jeg en mer sånn evigelivsangst etter å ha sett det. Men tidligere så var jeg redd for å dø, og visste at jeg håndterte begravelser og sånn på en litt dårlig måte. Og når jeg da skulle I en begravelse, så pleide jeg å forberede meg veldig godt. Jeg prøvde å gå gjennom hvordan jeg kom til å føle det. Og det en moden forsvarsmekanisme, den kalles antisipering, bare for å gi det et fremmed ord, som handler rett og slett om å forberede seg på hvordan du kommer til å føle deg I en situasjon du vet blir litt tung der fremme. Så du prøver å koble tanken og forståelsen din til den følelsen, sånn at du bedre rustet I den situasjonen. Når jeg da kommer I begravelsen, så har jeg forberedt meg, men når musikken kommer, så merker jeg at forberedelsen min ikke god nok, så jeg overveldes av følelser, ser kista, så jeg kjenner at jeg begynner å gråte. Og jeg synes det flaut å gråte sånn offentlig, og dessuten skal jeg si noen ord og sånn, så det går jo ikke, det vanskelig å stå og sippe. Og da hjelper forsmæret meg igjen, og så på en måte undertrykke følelsen, eller setter følelsen I parentes, sånn at jeg plutselig befinner meg I en situasjon hvor jeg ikke nesten føler noe som helst I denne begravelsen. Og da begynner jeg å tenke, du for en kynisk jævel som ikke føler noe som helst? Så da får jeg problem med det også på en måte, men det bedre, da griner jeg I hvert fall ikke, så jeg får hilse på folk og gjort det jeg skal. Men det vel da I det neste skrittet som begravelsen over, hvor fortiden min lever I nåtiden, hva slags miljø har jeg vokst opp I, hva slags familie,
I hvilken grad tør min familie sterke følelser? Det noe vi klarer å snakke om? Det noe vi klarer å løfte opp? Det noe vi klarer å gi et uttrykk? Har vi ceremonier som hjelper oss til å håndtere dette her? Eller vi en familie som synes at det sterke følelser, det får vi holde for oss selv, det må vi bare undertrykke, feide under teppet, late som ingenting, livet går videre, nå det glemt. Og hvis jeg kommer fra en sånn familie som ikke på en måte har noen språk eller tolererer følelser, så kan det være at i den kirken jeg satt i, hvor døden presset seg på, og en annen form for eksistensiell uro brumla inni meg, så setter jeg det i en parentes, og det fungerer der og da. Og det bra, psykisk forsvar holder jo på en måte, det hjelper oss til å holde en god fungering i den situasjonen. Hvis jeg da i etterkant ikke kan komme sammen med nærmeste og sørge, kanskje gråte, snakke om det, få bearbeidet det, så vil jeg bare fortsette i livet og huske begravelsen, ikke huske så mye følelser, bare fortsette som om ingenting har skjedd. Og det jeg da risikerer er jo at jeg på en måte hopper bok over disse følelsene, undertrykker de, og de ligger et eller annet sted og kan bli kimen til psykopatologi. Det det som denne psykoanalysens forståelse av dette her. Og det betyr at jeg kan se for meg da at jeg bor rett her oppe på Gimlekollen, og når jeg skal sykle til jobben min, som på Solvang, som rett på andre, ved Grim der, så sykler jeg ned den bakken der borte da, og så sykler jeg på en måte opp forbi Oddernes kirke, og hvis det der begravelsen har vært, så kan jeg, hvis jeg ikke har noen forståelse for dette, tenke at med en gang jeg kommer forbi denne kirken og denne slake oppholdbakken i sykkelstien der, så begynner hjertet mitt å slå kjempefort. Jeg må gå av sykkelen og svimle for meg. Og jeg en fyr som opptatt av ikke dø. Det betyr også at jeg drikker tran og trener i arbeidstida. Og når jeg da kjenner at jeg i ferd med å få et hjerteinfarkt på vei til jobb, så ringer jeg til fastlegen min, og så sier jeg at nå kommer jeg bare avlyse alle andre pasienter. Jeg har fått et hjerteinfarkt. Jeg kom med en gang. Og så kommer jeg, og så begynner jeg å sjekke med masse prøver og sånn. Og så viser det seg at jeg er i ganske god form. Da blir jeg litt sånn skeptisk til den, for jeg lurer på om han har undersøkt meg godt nok. Så jeg undersøker med en annen lege, bare for sikkerhets skyld. Jeg har ganske mange leger på jobb som jeg kan plage. Så da går jeg og undersøker det, men så sier alle at det ser helt bra ut. Og så er jeg fornøyd med det, da, sånn delvis. Men så dagen etter så sykler jeg til jobb, og så skjer det samme på det samme stedet, opp den slake bakken forbi Oddernes kirke. Og først at det føles som hjerteinfarkt, og da tenker jeg det, men hver gang det er redd for, i andre omgang er kreft. For uansett hva jeg googler, så får jeg kreft på et eller annet tidspunkt. Så derfor så er jeg sikker på at det er en eller annen kreft jeg har fått, og da ringer til fastlegen igjen, avlys alle pasienter, nå kommer jeg med en gang, dette viktig. Og når du holder på sånn lenge hos fastleger, så vil de på et eller annet tidspunkt si at jeg tror du skal til en lege som heter Ingvar Wilhelmsen, som driver noe som heter Hypokondriklinikken på Vestlandet. Så jeg henviser deg dit. Og det tar jeg som en fornærmelse. Og jeg skjønner nå at denne fastlegen ikke tar meg på alvor, men heldigvis så kan vi jo skifte fastleger 4 ganger i året, så er det bare å skifte. Og så kan du kjøre en ny runde hos neste fastlege med ulike grader av fysiske symptomer, som er symptomer da på ulike grader av sykdommer. Og når du da har en del legevenner, så har du også en viss fantasi, ganske fantasifull når det gjelder tanken om hvilke sykdommer jeg kan være rammet av. Men etter hvert så skjønner jeg at ingen av alle legene vil bare sende meg til hypokondriklinikken, så jeg må ta ansvar for dette selv, og det jeg da forstår er at jeg får hjerteinfarkt og kreft hver gang jeg sykler forbi Oddernes kirke, så jeg bare sykler rundt i stedet. Så da sykler jeg, så i stedet for å sykle opp der, så sykler jeg bort på Lund, og så opp Marviksbakken, ned i rundingen der, og så den veien. Og da er jeg jo home free, ikke sant? Da får jeg ikke dette hjerteinfarktet, for jeg får det bare den tilbake der. Så da bare sykler jeg rundt. Da bruker jeg en halv time lenger til jobb, en halv time lenger tilbake igjen. Som småbarnsfar så har du egentlig ikke den tiden, men jeg setter på kvota for trening og tenker at da lever jeg sikkert litt lenger. Problemet er at etter hvert så ser jeg at jeg får hjerteinfarkt hver gang jeg ser en kirke. Og der er faen meg en kirke på toppen av Marviksbakken der også. Og det er helt umulig å sykle rundt i dette området her uten å møte støtte på kirke, så jeg må gå av sykkelen og bære en langs vannet et stykke for å klatre opp på Lundsbroa, og så komme meg videre, så må jeg forbi den der kolossen av en sånn frikirkelig greie som rett over broa der, så du får litt problemer med å komme seg til jobb, og etter hvert så klarer jeg ikke å kjøre forbi et bedehus uten å få hjerteinfarkt, og så bor jeg i Tønsberg, så når jeg skal hjem til foreldrene mine, altså jeg bor jo her, når jeg skal hjem til der jeg vokste opp i Tønsberg, Som jeg, i stedet for å bruke 2,5 timer, som det er nå med de nye veiene,
som jeg bruker 9,5 med overnatte I Telemark, for det med kjøres mange omveier. Og dette her på en måte sånn angst fungerer. Da. Det sånn angsten blir et slags fengsel. For etter hvert så, så dypest sett så jeg jo ikke syk, jeg bare redd for alle impulser som minner meg på døden. Og jeg har ikke våget å møte min frykt for døden på en oppriktig måte. Jeg har ikke våget å stirre døden I hvite øye, for denne følelsen av død over terskelverdien for hva jeg makter å ta inn over meg. Så så lenge jeg ikke konfronterer denne og tåler og styrker min på en måte rom til å føle ting om, om døden, så vil jeg hver gang noen minner meg om det, få et ubehag, en frykt, akkurat som jeg fikk I, på babysang. Ikke sant? Jeg får en sånn frykt inni meg, for en type panikk, som jeg tolker som et fysisk, for det virker jo helt fysisk. Og så prøver jeg etter hvert å unngå det, og jo mer det unngår, jo nærmere, så stadigvæk så fra kirke til bedehus til slutt, så kan du ikke gå ut av leiligheten din, så sitter du bare inne. Så angsten, dette den måten angsten på en måte spiser seg inn I livet vårt, ved å, når vi ikke da våger å ha rom til å føle eller tåle disse følelsene. Og da det ego må styrkes, ego må på en måte få hjelp til å bruke et mer modent forsvar og mindre fortrengning. Så terapi vil da være å møte trollet, det vil være å møte monstre, det vil være å møte døden for mitt tilfelle. Da. Og da være litt detektiv I eget liv, hva dette monstret som gir deg hjerteinfarkt I akkurat den bakken, det psykoterapiens vesen, og det veldig sånn freudiansk orientert, en veldig sånn freudiansk forståelse av hvordan psyken fungerer, og det ikke sikkert den helt riktig, men den har noe ved seg. Det å tåle følelser og ikke bli overveldet av de, det ganske, ganske bra for oss. Det å kunne forstå følelsene gjør at vi kan håndtere de psykologisk, og det ikke bare blir til kropp og symptom. Og veldig mange mennesker har jo bare symptomer, de kutter seg I armen, eller de spiser ikke, eller de har vondt I magen, eller de har fibromyalgi, eller veldig mange av symptomene våre veldig kroppslige. Det handler om å forstå de følelsene som ligger til grunn, de følelsene som kanaliseres ut I disse kroppslige symptomene. Det var kanskje ikke så mye tid ennå, eller? Ja, litt. Ja, vi kommer til å snakke mer om dette neste gang, for neste gang så kommer vi til å gå fra denne freudianske psykoanalytiske tankegangen, og egopsykologien mer opptatt av menneskets forhold til omverden også, og det legger vekt på disse forsvarsmekanismene, og legger vekt på ego som skal på en måte forholde seg til omgivelsene våre. Og så går vi over I det som kalles objektrelasjoner, som nettopp kritiserer Freud og psykoanalysen veldig for et veldig sånn snevert fokus på individet, og ikke ser I hvilken grad individet formes av alle omgivelsene og miljøet rundt. Så det blir da objektrelasjonsteori og Fairbairn og Winnicott og sånn, som vi skal gjennom, blir det på onsdag kanskje? Det stemmer det? Ja, på onsdag. Men vi må ha med oss disse tingene fra psykoanalysten, for de ligger på en måte grunnlaget for alt, og all ny teori blir på en måte utviklet I sparring med psykoanalysen, for det har sånn, det forteller veldig mye viktig om det å være menneske. Og disse forsvarsmekanismene, de står det en del om i boka, og det også... Anna Freud har et eksempel hvor hun beskriver en jente som vokser opp som en av de eldste I en søskenflokk på sånn 6-7. Det veldig mange søsken. Og hun blir da... hun får hele tiden... hun mangler en del oppmerksomhet fra mamma, fordi at mamma hele tiden gravid og får nye barn, og gravid og får nye barn, så den oppmerksomheten hun søker fra moren, den blir hun på en måte snytt for. Og det gjør at hun blir rasende på moren sin, veldig opposisjonell, veldig trassig I analstadiet også, veldig trassig, men I det hun har disse veldig negative følelsene knyttet til mammaen sin, som hun også elsker så høyt, så blir det en sånn
dissonans inni henne, og hun blir veldig høy grad av angst knyttet til disse kraftige, destruktive følelsene jeg har for mammaen min. Så I det at hun merker at uff, jeg må jo være en ond person som føler så ondt for, for mamma, det ikke rart at mamma ikke ser meg, fordi at jeg jo så, så ond I min negative følelser for, for henne, og da vender barnet, eller den unge jenta, vender sinne innover, og tenker at det du som en dårlig person, derfor på grunn av at du så, så ond at hun ikke vil ha noe med deg å gjøre. Så, så begynner hun å, å tolke dette sinnet som egentlig rettet mot moren, så vendes det innover, og hun får en slags depressiv fortolkning av sitt eget indre, indre liv. Og I voksen, etter hvert som hun da får denne strategien på når hun møter motstand, så hun redd for sin egen aggressive kraft utad, som om hun sånn mordrisk. Barn redd for disse kraftige impulsene som går utover. Så I stedet for å da møte motstand med irritasjon og si «Nei, det går ikke an noe selvhevdelse», altså en sunn aggresjon og en sunn selvhevdelse, så, så blir hun deprimert hver gang hun møter motstand og blir slags offer for omstendighetene. Så I stedet for å ta ansvar og bruke kraften sin på å forsere hinder, så, så blir hun leisa og deprimert I møte med motstand, veldig lett sykemeldt I situasjoner hvor folk ikke enig med henne, så, så tar hun det rett, rett innover. Men det heller ikke en sånn, og det på en måte en løsning på den konflikten som oppstod I analstadiet for hennes del. Altså det en løsning på en konflikt hvor hun vender aggresjonen innover for å slippe den angsten forbundet med å være så forbannet på, på foreldrene. Men det ingen spesielt holdbar eller god løsning på denne konflikten. Derfor har han ikke kommet ut av dette stadiet på en veldig tilfredsstillende måte. Og da senere så, så, så kan hun også da... finne en forsvarsmekanisme som kalles forskyvning. Det betyr at for å skåne mor, for, som jeg elsker overalt på jord, for disse destruktive følelsene mine, så finner man en annen kvinne I livet som hun hater intenst og inderlig. Enten det læreren, eller barnehagetante, eller nabokona, eller et eller annet, sånn at det blir en slags forskyvning. Og så, det kan man også se hos voksne mennesker på. Jeg jobber mye på psykiatriske avdelinger, og det ikke så uvanlig at mennesker ikke, at de ser på en slags sånn hierarki I systemet. Sykehuset et veldig hierarkisk system, avhengig av utdannelse og så videre, og overlegen liksom på, på toppen, I hvert fall sånn før, før I tiden. Så det også for en pasient å bli sint på overlegen, som egentlig bestemmer kanskje, ikke alltid så lett. Så I stedet for å bli sint der, så forsyrer man, så blir man sint på de som jobber på avdelingen, kanskje ferievikarene. Typisk meg, som man forskyver det sinne som egentlig rettet den veien over på, på den andre. Så det en måte å få, få det uttrykt med den forskyvning av, for det er mindre skremmende å være forbannet på en ferievikar, enn det å være forbannet på overlegen, på en måte, for overlegen jo på en måte litt som far, det den som bestemmer og skal ta vare på meg, så, så det blir skremmende, så, så vi forskyver det. Så denne dama, som da så sint på, på mor, så vender det innover, begynner etter hvert for å få et utløp, og ikke bare ha det innover, begynner å vende ut på andre mennesker. Og etter hvert så blir det også det som kalles en, etter hvert som når hun har vendt innover, og begynner å hate, hate seg selv, og føler at jeg ikke god nok, ingen, ingenting bra nok, så, så vil hun også etter hvert projisere disse aggressive følelsene utover, sånn at hun orker ikke å ta, ha de inni seg lenger, men hun projiserer de ut, så hun opplever at alle andre driver og rakker ned på henne. Så hun blir da I en posisjon hvor hun nettopp får den opplevelsen at alle andre rakker ned på meg, kjefter på meg, at offer og ingen forstår meg, og så videre. Så hun, hun blir en sånn, har en sånn litt sånn halvparanoid opplevelse av verden der ute, for det det projeksjonen gjør. Vi blir alle de følelsene og aggresjonene vi ikke tar ansvar for selv, de projiseres ut, og vi blir på en måte, vi, ser, vi finner det igjen der ute I verden, og vi mer eller mindre ubevisst stimulerer det og på en måte gir det kraft, og vi føler at alle andre da driver og så rakker ned på oss. Så hun blir en sånn dame som går rundt og klager på hvor forferdelig alle har behandlet henne, og hvor dårlig hun har blitt behandlet, og så videre. Som I utgangspunktet da var det raseriet mot, mot mor. Så veldig masse sånne forsvarsmekanismer spiller inn og vender og håndterer følelser på mer eller mindre gode måter. Men det jo først når vi tar ansvar for disse følelsene og forstår disse følelsene, at vi kan frigjøres fra denne psykologiske forbannelsen som handler om at vi måtte overleve på et tidlig tidspunkt I en søskenflokk på syv eller hva det var for noe, og få minimalt med den oppmerksomheten vi egentlig trengte fra, fra foreldrene våre. Så det et eksempel på
på flere forsvarsmekanismer og hvordan de langsomt endrer seg og utvikler seg. Og etter hvert som vi hele tiden benytter en forsvarsmekanisme I ulike situasjoner, så må man også begynne å snakke om en karakterforstyrrelse eller en personlighetsforstyrrelse. For de fleste av oss har alle disse forsvarsmekanismene, men vi går litt inn og ut av dem. Altså, de reversible, så det betyr at hvis vi veldig følelsesmessig presset, så kan vi bli ganske primitive. Vi kan bli 4 år når vi krangler og si ting vi overhovedet ikke mener. De fleste kan kjenne seg igjen I det. Og vi kan anklage andre for ting, vi kan prøve å gi dem skyldfølelse og spille offer. Vi kan gjøre masse av disse tingene som nå beskreves hos denne dama. Men ofte så går vi tilbake til en mye mer moden fungering når vi ikke så presset. Og psykisk styrke handler om å ha en moden fungering også I presset situasjoner. Og det noe vi må trene på, det noe vi må forstå. Jeg tenker at det å undersøke og forstå sitt eget psykisk apparat like viktig som å trene kroppen sin. For jeg tror ved å forstå seg selv, så kan man på en måte korrigere for disse. Så jeg liksom freudianske tankegangen der. Jeg tror at vi nødt til å for eksempel trene på å tåle følelser, forstå følelser, og på den måten drive en slags mental trening. Jeg tror det viktig for psyken vår og for relasjonene våre, og for evnen til å nå mål. Det ikke så vanlig å tenke sånn, så jeg tenker av og til på psykisk sykdom, ikke som en sykdom, men heller som en litt dårlig mental kondis. Og hvis folk sier at jeg har dårlig kondis, tenker ikke at det en diagnose. Tenk bare at det utrent. Og mennesker som da har en tendens til å hele tiden skylde på andre, ikke ansvar for egne følelser, de litt utrente I å forstå seg selv, og forstå sine egne forsvarsmekanismer, forstå sine egne følelser. Så det en del av terapiprosjektet, det å tåle flere følelser. Men at det egentlig mental styrketrening som alle mennesker bør gjøre I en eller annen grad. Og så tror jeg ikke vi har noen særlig gode arenaer for det. Før i tiden tror jeg kanskje vi gikk I menigheter og bibelgrupper og at religion ofte tok seg av disse litt dypere samtalene om livet, men at vi I dag mangler litt sånne arenaer. Jeg lærte også om en lignende parasitt da, som heter toxoplasma også når jeg var borte I USA. Og det også veldig interessant, den gjør det samme. Den tar over hjernen, den kontrollerer adferd. Og det med de suicidale tendensene og adferden og den kåtskapen. Det den I tillegg gjør, det at den gjør vertsdyret attraktiv for det motsatte kjønn. Og der, den trives godt I smågnagere, sånn at mannemusa får seg mye damemus. Men mannemus må man helst ikke si. Det ganske ekkelt ord. Jeg burde funnet noe bedre. Men I alle fall, da får du en stor tiltrekningskraft. Og da tenkte jeg, og det verste at toxoplasma, det kan mennesker også få. Og man kan se den adferden som gnageren har. Den fryktløs og kåt og stor seksuell tiltrekningskraft. Og da tenkte jeg med en gang, det det eneste som kan forklare Trond Giske sin oppførsel. Og at Haddy gift med han egentlig. Takk for at du hørte på Sinnsyn. Hvis du har fulgt med helt til nå, så må du være blodfan, så takk for din oppmerksomhet. Det siste du hørte, eller det du hørte sånn innslagsvis gjennom denne podcasten, det var stand-up-komiker Erlend Osnes, som også har sin egen podcast som heter Heimelaga. Den følger jeg selv og synes morsom å høre på. De klippene du hørte, de stjal jeg fra et show som heter Latterlig smart på NRK, hvor de sendte stand-up-komikere ut I verden for å oppdage et eller annet nytt, og så på direkten da holde noen minutter stand-up om det de hadde lært. Og da var det da Parasitter, som var Erlend Osnes sitt felt, som han da presiserer mange av de samme poengene som jeg har presisert I forhold til hvordan parasitter kan styre oss, og hvordan det en slags analogi til hvordan vi egentlig styrt på veldig mange andre måter også. Så det får oss kanskje til å tenke litt mer på ulike motivasjoner og drivkrefter I vårt indre liv som får oss til å tenke, føle og handle på helt bestemte måter. Og utifra det så har jeg da påstått at alt du tenker og føler feil eller bare delvis riktig. Du kjenner bare til en liten del av din egen motivasjon, for mye kan handle om helt andre ting som vi ikke klar over, for eksempel parasitter. Men nå skal jeg ikke plage deg mer.
Takk for at du hengte med så langt. Takk til alle som har ratet podcasten og gitt en hyggelig tilbakemeldinger I iTunes, og takk til alle som har kjøpt bøkene mine fra webpsykologen.no. Håper du henger med I neste episode. På gjenhør!